Hjertelig velkommen til nok en klimafrokost. Hvis det noen etternølere, så er det fint om noen bare minner dem om at det står ekstra stoler nede i hjørnet der, sånn at alle skal få plass. Og så er det jo inspirerende at så mange har meldt seg på og kommer på denne frokosten, både her i dag og så digitalt rundt omkring i landet. Og tusen takk til alle innlederne som stiller på morgenkvisten og deler kunnskap og meninger. Og jeg synes jo det er en slags herlig side ved det norske demokratiet, at man driver folkeopplysning og saklig samtale om de vanskelige spørsmålene også veldig tidlig på morgenen. Og mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i Norsk Klimastiftelse, og dere som har vært her før vet jo at det er Norges grønne tankesmie, som har sitt hovedkontor i Bergen. Og igjen så pleier vi alltid å si hjertelig takk til Kavli-fondet, som i mange år har gitt oss støtte, sånn at vi kan invitere til de frokostene her. Og det er jo ikke gitt at noen vil støtte det, så det er vi veldig takknemlige for, rett og slett, at vi kan gjøre det på våre egne premisser og under redaktørplakaten. Kampen om Wisting, den blir lang og hard, skrev min kollega Anders Bjartnes på for en stund siden på energi og klima. For denne saken rommer nær alle problemstillinger knyttet til Norges omstilling ut av oljealderen, skrev Bjartnes. Og tar vi litt grann historikk her. I 2013 så fant det østerrikske oljeselskapet OMV olje langt nord i Barentshavet. Etter hvert så overtok Equinor operatøransvaret, og selskapet planlegger nå å legge frem en plan for utbygging og drift, det som kalles PUD, innen utgangen av 2022. Og hvis Equinor da rekker det på denne siden av nyttår, så vil da Wisting-feltet kunne nytte godt av den særdeles gunstige skattepakken som politikerne bevilger av oljenæringen i juni 2020, som er et svar på pandemien. Og det betyr også at fellesskapet tar en større økonomisk risiko gjennom denne skattepakka. I konsekvensutredningen fra i vår så kom det da fram at Equinor med partnere vil elektrifisere Wisting-feltet i Barentshavet. Når vi skal utvikle Wisting-feltet, må vi gjøre det med så lave utslipp som mulig. Kraft fra land er en viktig forutsetning for å gjøre det, sa pressetalsmann i Equinor, Eskil Eriksen, ifølge E24. Equinor er invitert her i dag, men samme Eskil Eriksen svarte på henvendelsen med å forklare følgende, som jeg tenkte bare å lese. Arbeidet med å forberede beslutningsgrunnlaget for Wisting pågår fortsatt og er i en sluttfase. Som operatør er vår rolle å utarbeide beslutningsgrunnlaget for prosjektet til Olje- og energidepartementet, som da skal fremme prosjektet for beslutning i Stortinget. Vi vil gjerne komme tilbake når grunnlaget for prosjektet er ferdigstilt. Så det har vi notert oss, og ønsker selvfølgelig Equinor hjertelig velkommen senere, for dette temaet er jo et tema som kommer til å være høyt oppe på agendaen de neste månedene og årene. Men hva sier forskningen? Det er vi alltid opptatt av i Norsk Klimastiftelse. Hva sier forskningen og forskerne om temaet Wisting-feltet i klimakrisens tid? Har energikrisa endret behovet for utbygging av oljefelt lengst nord? Og hvor mye CO2 vil havne i atmosfæren ved bruk av oljen som finnes, og også litt gass som finnes i feltet? Vil en investering i utbygging av feltet bare bli lønnsom hvis verden ikke når Paris-målene om å begrense den globale oppvarmingen ned mot 1,5 grader? Og dette og mye mer, det har vi fått en forsker til å belyse fra sitt ståsted. Du kan komme opp. Knut Einar Rosendal, han er professor ved Handelshøyskolen NMBU. Og du skal innlede om de to-tre problemstillingene jeg snakket om nå, og i tillegg så skal du svare på spørsmål etter hvert, og så trekker du enda mer opp av hatten. Så vær så god, Knut Einar, ordet er ditt. Varm applaus til han. Tusen takk for det, og tusen takk for invitasjonen. Wisting-feltet i klimakrisens tid er titlen for klimafrokosten. Jeg skal snakke litt om lønnsomhet og litt om klimaeffekter. Nå sitter ikke jeg med detaljinformasjon om lønnsomheten med Wisting, men jeg skal dele noen refleksjoner rundt dette, og som sagt også da snakke litt om klimaeffekter av det. Ok, så, men hva er det med Wisting? Hvorfor er det så mye snakk om Wisting? Du til og med har et eget frokostmøte om det. Jeg tenkte jeg skulle starte med litt informasjon, litt fakta om Wisting-feltet. Det er et oljefelt som ligger langt nord i Barentshavet. Vi ser det her oppe, hvis den her virker. Den prøver å treffe. Ja, dere ser den der oppe. Opps. Og det er jo også litt av grunnen til at det er så mye fokus på dette feltet, at den ligger veldig langt nord. Hvis jeg er sammenlignet med de feltene som er oppe i Barentshavet i dag, så ligger det et godt stykke nord i forhold til dem. Vi har i dag to felt som er i produksjon. Det er Goliat-feltet, som er et oljefelt, og så er det Snøhvit, som er et gassfelt.
Og så får vi snart Johan Castberg I gang, som også et oljefelt. Men vi ser at Wisting ligger et godt stykke lenger nord. Og da også nærme iskanten. Det et relativt stort oljefelt. Det har 80 millioner standardkubikkmeter olje, som ca. 500 millioner fat. Det det de anslår som reserver. Og så, så planen å starte opp feltet I 2028, hvis det får grønt lys, og da holde på I ca. 30 år, altså til nærmere 2060. Men halvparten av produksjonen ventet å bli produsert allerede I løpet av de fem første årene. Og så vil det på en måte falle ganske bratt etter det. Feltet inneholder veldig lite gass, såpass lite at Equinor må, eller operatørene da, må ha kraft fra land for å kunne drifte det I disse 30 årene. Og så det da Equinor som operatør, så det tre andre selskaper involvert, inkludert statens lille oljeselskap, Petoro. En annen viktig grunn til at det mye snakk om dette jo nettopp denne oljeskattepakka som vi nettopp hørte om, som ble vedtatt da koronakrisen kom I 2020, så kommer vi litt mer tilbake til dette her. Wisting antagelig det klart viktigste prosjektet som aktuelt for denne pakken, både når det gjelder politisk og når det gjelder omfanget av prosjektet. Og det forutsetter da, som vi hørte, at det ble levert I en såkalt PUD innen utgangen av dette året. Så det også vært snakk om at Wisting-feltet kan være et springbrett for ytterligere aktivitet I Barentshavet Nord. Foreløpig så ikke funnet veldig mye annet olje og gass der oppe. Jeg kikket på Norsk Petroleum, som har oversikt over alle funn og felt. Og det som av funn der oppe, til sammen så utgjør det mindre enn Wisting alene. I hvert fall det som aktuelt for eventuell utbygging. Og det ligger også stort sett I nærheten av de andre feltene som vi ser. Men det klart, hvis Wisting blir utbygd, så vil det øke lønnsomheten av å drive mer oljeleting I det området der oppe. Ok, Wisting lønnsomt? Godt spørsmål. Det spørs jo for det første, det lønnsomt for selskapet, det lønnsomt for staten, og det lønnsomt for samfunnet? Og svaret vil jo kunne variere avhengig av hvem man fokuserer på. Før 2020 så var det usikkerhet omkring lønnsomheten for Wisting, om det var aktuelt for selskapene å bygge det ut. Så kom korona I 2020, som vi vet, og da kom også denne oljeskattepakken. Så I starten av 2020, da korona kom, så falt oljeprisen som en stein. Den var veldig lav. Det var ikke så veldig lenge. Oljeskattepakken ble vedtatt av Stortinget I juni 2020, og da var oljeprisen allerede oppe på et mer normalt nivå. Ikke spesielt høyt, men et normalt nivå. Og dette gjorde jo, ja, og I den diskusjonen så var det veldig mye fokus på Wisting. Det ble sagt at en sånn oljeskattepakke kunne være utløsende for et prosjekt som Wisting. Det I hvert fall klart at denne skattepakken, som jeg skal komme mer tilbake til, har gjort Wisting og andre prosjekter klart mer lønnsomme for selskapene. Så da kan man jo spørre seg da, det sånn I dag at Wisting lønnsomt for selskapene kun på grunn av denne oljeskattepakken? Det ikke sikkert. Det har skjedd mye siden 2020. Oljeprisen jo mye høyere for eksempel I dag. Og selskapene har også hatt mer tid til å jobbe med prosjektet. I februar så kom det konsekvensutredning fra Equinor med en foreløpig beregning av lønnsomhet for feltet. Der anslår de foreløpig at det har en nåverdi på ca. 40 milliarder kroner. Så skriver de også at to tredeler av dette her vil tilfalle staten og resten tilfalle selskapene. Det det de skrev i februar 2022. Men det står veldig lite I den konsekvensutredningen om hvordan de har regnet på lønnsomheten, hva som ligger bak tallene. Altså de oppgir investeringskostnadene og årlige driftskostnader, men de sier ikke for eksempel da, hvilken oljepris som lagt I grunnen, så vidt jeg kan se. Upstream, som en nyhetsavis på nett I hvert fall, som følger oljebransjen tett, jeg leste der at Equinor har lagt I grunnen en oljepris på $65 I sitt regnestykke. Så det en pris som lavere enn I dag, men det omtrent I gjennomsnitt av oljeprisen de siste årene. En annen ting som uklart hvilket skatteregime Equinor har lagt I grunn når de har regnet på fordelingen mellom staten og selskapene. Det klarer I hvert fall ikke jeg å lese ut fra konsekvensutredningen.
Men så kommer det da en oppdatert beregning når det kommer med da den pudden som skal komme før nyttår, og da vil det selvfølgelig komme med mer detaljer om hvordan de har regnet, hvilken oljepris de legger til grunn, og så videre. Så det vi vet i dag på en måte foreløpig forhold til det vi kommer til å få vite nærmere i nyttår. Så har det også igjen Upstream har skrevet om at kostnaden ved Wisting har økt det siste året, eller etter konsekvensutredningen. Og ifølge Upstream så var balanseprisen i februar da på rundt 40 dollar per fat. Det betyr at du trenger en oljepris igjen på 40 dollar for å gå i balanse. Mens nå skriver de at den har økt til 50 dollar per fat. At kostnadene har økt, skriver de. Så er det dette med kraftkabel fra land. Wisting ligger 300 kilometer nord for Finnmarkskysten. Det er omtrent samme avstand som herfra til Bergen i luftlinje. Så det er ganske godt sikker hvor man legger en kraftkabel. Og det er også veldig langt sammenlignet med andre kraftkabler til olje- og gassfelt i Nordsjøen. Det er vel et som er omtrent like langt, tror jeg. Men ellers er de stort sett litt kortere. Og så har Equinor reservert nettkapasitet på 100 megawatt, skriver de i konsekvensutredningen. Og dette krever en forsterkning av kraftnettet i Vest-Finnmark. Og dette også er jo klart kontroversielt, som jeg tror vi vil høre mer om senere i dag. Ok, så var det dette med oljeskattepakken. Hvor viktig er den? Så det den gjør, det viktigste den gjør, det er at den reduserer selskapenes andel av investeringskostnadene. Og dette er da via den såkalte friinntekten, som er et litt spesielt navn. Men friinntekten innebærer at selskapene kan trekke av mer på skatten, mer av investeringskostnadene. Og olje og gass har en veldig høy skattesats. De betaler 78% av overskuddet til staten og beholder da 22% selv. Så hvis de får økte driftsinntekter på grunn av høyere oljepris, så beholder de 22% av de økte inntektene. Men med oljeskattepakken så betaler de bare ca. 10% av investeringskostnadene. Så her er det en veldig klar asymmetri, skjevhet mellom det staten dekker av kostnadene og da staten mottar av inntektene. Og det gjør jo også da at denne pakken, skattepakken, kan gjøre at prosjekter som i utgangspunktet er ulønnsomme før skatt, blir lønnsomme etter skatt. Og det gjør også at selskapene kan ha insentiver til å investere i prosjekter som er ulønnsomme for staten, fordi de selv går med overskudd. Og det er uheldig generelt sett. Og så er det klart, så vil man kunne si at myndighetene kan jo si nei til ulønnsomme prosjekter. Wisting er såpass stort at det må opp i Stortinget og få godkjenning i Stortinget. Det som er problemet da, er at det vil alltid være selskapene som vet best og som har mest informasjon om prosjektene. Det gjelder ikke bare Wisting, det gjelder ikke bare olje og gass, det gjelder generelt i alle type prosjekter som krever konsesjon. Selskapene vet alltid best. Og det vil alltid være mye usikkerhet om fremtiden, det vil være usikkerhet om oljeprisen, det vil være usikkerhet om kostnadene, og så videre. Og da er det selvfølgelig insentiver for selskapene, igjen, jeg tenker ikke konkret på Equinor, men jeg tenker generelt, for selskapene å pynte på beregningene ved å for eksempel ha en optimistisk slagside. Det gjelder både på kostnadene, og det gjelder på inntektssiden. Så et generelt innsikt eller lærdom er at det er veldig viktig at selskapene, olje og gass, vindkraft, whatever, at de står overfor et nøytralt skattesystem og riktige avgifter på, for eksempel på miljø, slik at de har insentiver til å ta riktige beslutninger. Hvor mye betyr den oljeskattepakken? Igjen, ifølge Upstream, som har vært lyttet til, de skriver at oljeskattepakken reduserte balanseprisen fra 40 dollar til 30 dollar per fat. Altså at dette går tilbake til februar da konsekvensutredningen kom. Balanseprisen før skatt, altså kostnaden rundt 40 dollar. Med oljeskattepakken så trenger selskapene bare 30 dollar for å gå i balanse. Det betyr jo selvfølgelig også at for staten så går det motsatt vei. Da har balanseprisen økt, men det skriver ikke hvor mye det er. Så har regjeringen foreslått i statsbudsjettet å redusere denne friinntekten med ca. 30%, og det trekker jo selvfølgelig litt i riktig retning. Og Equinor har sagt at de skal gå gjennom utregningene sine på ny i lys av denne endringen.
Så det var lite om lönsamheten från selskapens perspektiv och statens perspektiv. Som sagt, det kommer mer information om detta senare I höst. Men det är också värt att spöra är Wisting lönsamt från ett samhällsperspektiv? Och då tänker jag särskilt på miljöhänsyn. Och då både när det gäller klima och när det gäller lokalmiljö jämfört med att det ligger ganska nära iskanten. Och miljödirektoratet har varit skeptiska till Wisting på grund av närhet till iskanten. Nu kom Equinor med en uppdaterad konsekvensutredning där de svarar prövar att svara på disse inspelen från miljödirektoratet nu nettopp. Så vad miljödirektoratet tänker nu, det vet jag inte. Jag ska snacka mer om klima. Så är det också frågor om andra är andra viktiga virkningar, ringvirkningar är ju populärt att snacka om. Equinor anslår att det vill vara att Wisting vill skapa 28 000 årsverk. Men är det positivt eller är det negativt? Idag så har vi en ganska pressad ekonomisk situation eller vi har press I norsk ekonomi menar jag. Väldigt låg ledighet. Och det att lage nya arbetsplatser genom Wisting är inte nödvändigtvis ett plus. Tvärtemot så kan det hända att det hela trekker arbetskraft från andra näringar. Det kan vara andra gröna näringar för exempel. Så istället för att skapa och öka samlad sysselsättning så kan det hända att det bara vrider sysselsättningen över mot detta projektet från andra projekt. Okej, klimaeffekten av Wisting. Vad är den? Hvis du tar disse 80 miljoner standard kubikmeter med olja och hvis dette da blir brukt I en bensinbil eller ett skip eller fly eller vad det måtte være, så fører det till 220 miljoner ton CO2. Och Norges årliga utsläpp är runt 50, så detta svarar till cirka 4-5 år med norska utsläpp. Detta är det man kan kalla ofta kallar bruttoeffekten. Men selvfølgelig, Wisting kan ju fortrenge annen olje I oljemarkedet, og det har jo hele tiden vært den norske fortellingen, at norsk olje fortrenger annen olje. Eller hvis vi reduserer vår olje, så det andre som produserer I stedet. Eller vil det fortrenge kull? Hvis det slik at Wisting fortrenger annen olje I oljemarkedet, så må jeg tenke gjennom, ok, hvorfor skal det skje? Hvorfor vil andre prosjekter droppes på grund av Wisting? Det må jo være fordi at de da mener at dette prosjektet blitt ulønnsomt på grunn av Wisting. Og da vi over på oljeprisen. Det den som sentral her. Så hva nettoeffekten? Dette har vært et omstridt spørsmål I Norge I flere år. I 2013 kom det en SSB-artikkel som jeg var med på, for å være tydelig på det, og som publisert internasjonalt I 2017. Og vi kom frem til at nettoeffekten, når du regner på hva som skjer I markedet, cirka 35%. Så det betyder att nettoeffekten är då størrelsen cirka 75 miljoner ton med CO2. Så kan vi rysta med en rapport I fjor I valkampen. Det var Fredrik Solvang som plötsligt trakk den opp av hatten på partiledardebatten. I den rapporten så kommer det till ett mycket lavere tal, nämligen 2%. Ingen av disse studiene så på Wisting speciellt, de så på norsk oljeproduktion generellt. Begge studiene har også vekt på at det usikre anslag. Det kan være høyere, det kan være lavere. Det gjelder på en måte all klimapolitikk. Vi vet ikke eksakt, eller mye politikk, vi vet ikke eksakt hva effekten Men det kan være greit å si litt om hvorfor de to studiene fikk såpass forskjellige resultater. Den viktigste grunnen rett og slett ulike anslag på hvordan endret oljepris påvirker tilbud og etterspørsel I oljemarkedet. På lang sikt. Det på lang sikt som relevant. Hva som skjer på kort sikt lite interessant her. SSB-studien la til grunn at tilbud og etterspørsel reagerer ganske likt på endrede priser, mens Rystad-rapporten la til grunn at tilbud reagerer 10 ganger så kraftig som etterspørsel. Og for dere som liker figurer, tilbud og etterspørselfigurer, så har jeg også illustrert det I den figuren der, hvor de svarte kurvene SSB-analysen, og de røde Rystad. Det selvfølgelig et litt forenklet bilde, men det på en måte det som det viktigste grunnen til forskjellene I de to studiene. Hvor mye har jeg en? Okay. Så det sikkert noen som lurer på hva med OPEC eller OPEC Plus som inkluderer Russland. I vår artikel så prøvde vi å se på hva som kan være lønnsomt for OPEC, og da fikk vi omtrent det samme resultat som om de oppfører seg som alle andre produsenter. I Rystad-rapporten så diskuterer de ikke OPECs rolle. Så det spiller antagelig ikke så mye å si. Hva med økt bruk av kull? Kull og olje brukes ofte I ulike anvendelser, så det ikke sånn veldig stor konkurranse mellom olje og kull.
Men i begge studiene så ble det lagt til grunn noe økt kullforbruk, men ikke så mye. Norge har lave utslipp fra produksjon av olje, og det jo bra. Og på Wisting så blir det jo veldig lite utslipp med elektrifisering. Men det er utslippene fra bruk av olje som betyr klart mest. Så det at Norge har lavere utslipp enn resten av verden er bra, men det monner ikke veldig mye i måte, den store sammenhengen her. Det er gjort noen lignende studier internasjonalt, men ikke mange. De fleste av dem har sett på amerikansk produksjon. De finner også at det er en positiv sammenheng mellom produksjon av olje og global utslipp. Så hvis du øker produksjonen, går global utslipp opp, og motsatt hvis du reduserer. Ok, så er Wisting konsistent med de langsiktige målene i Parisavtalen. I Parisavtalen, i hvert fall etter Glasgow i fjor, så er målet satt til 1,5 grader, eller i hvert fall så nærme 1,5 grader som mulig. Og hvis man regner det om til utslipp, så betyr det at globale CO2-utslipp helst må komme ned til netto null rundt 2050. Netto null betyr at det er mulig å ha noen utslipp hvis man samtidig har noen negative utslipp. Så kom IEA, Internasjonal energibyrå, med en rapport i fjor, der de lagde et scenario som de kalte Net Zero by 2050. Og i det scenariet så er det ikke behov for noen ny utbygging av oljefelt. Det betyr ikke nødvendigvis at et nytt oljefelt er uforenlig med netto null i 2050. Hvis det erstatter olje som allerede er utbygd, så kan det fortsatt være konsistent i det scenariet. Så hvis man for eksempel finner et felt som er veldig lønnsomt, billig å utvinne, så kan det hende at det er bedre enn å fortsette å produsere fra felt som er utbygd allerede. Men om det gjelder Wisting, er det et annet spørsmål. I det scenariet til IA i den rapporten, så er oljeprisen i 2030 mye lavere enn i dag. $35 per fat i 2030, og så fallende mot 2050. Det finnes mange scenarier, også mange scenarier til netto null. Men det som er klart er at lønnsomheten for Wisting temmelig sikkert avhenger av global klimapolitikk. Så jo sterkere klimapolitikk vi får internasjonalt, jo mer sannsynlig er det at Wisting ikke er lønnsomt. Så en mulig konklusjon, og jeg understreker mulig, er at Wisting er lønnsom i en verden som ikke når de langsiktige klimamålene. Så er det dessverre slik at det er lite sannsynlig, kanskje umulig nå, å nå 1,5-gradersmålet. Og også 2-gradersmålet virker politisk vanskelig. FN kom med en rapport i går, tror jeg det var, der de ble sett på effektene av de målene som er satt for 2030. Og gitt de målene, gitt oppfyllelse av de målene, så ender vi på en oppvarming på et sted mellom 2 og 3 grader, avhengig av på en måte hvor, i hvor stor grad disse målene, som er litt uforpliktende, eller litt vage, blir oppfylt. Men det betyr jo bare at jo nærmere vi kommer 1,5-gradersmålet, jo bedre er det fra et klimaperspektiv. Så det betyr ikke at vi skal glemme klimapolitikk fordi vi nå ikke klarer 1,5-gradersmålet. Det er jo selvfølgelig viktig. Og så er det også et annet viktig poeng, synes jeg, er at selskapene, de er kommersielle. De vil naturlig nok tenke på hva er forventet markedsutvikling, hva er forventet oljepris fremover. Det er naturlig for et kommersielt selskap. Og da legger de antagelig ikke til grunn et 1,5-graders eller netto null i 2050-scenario. Men da er det et spørsmål da, om Norge som nasjon bør tenke annerledes enn selskapene, og det er noe av det vi diskuterte i en artikkel som vi skrev i Science for 3 år siden. Til slutt litt om energikrisen. Vi har en energikrise nå. Det vil si vi har i hvert fall en pågående gass- og strømkrise i Europa. Men har vi en oljekrise? Etter min mening så har vi ikke det. Vi har en høy oljepris, den er på mellom $90 og $100 per fat for tiden. I historisk sammenheng så er ikke det rekordhøyt, i hvert fall ikke målt i dollar. Nå er dollarkursen ekstra sterk nok, så målt i norske kroner så er det mulig at den er rekordhøy, det har jeg ikke sjekket ut. Men at vi har en oljekrise, det mener jeg ikke er riktig. Den høye oljeprisen, så kan man spørre, skyldes det at vi har for lite tilbud eller at vi har for høy etterspørsel? Og fra et klimaperspektiv så er ikke tilbudet for lite, der er det etterspørselen som er for høy. Og det som er fordelen med en høy oljepris er jo at det gir mer insentiver til å skifte eller gå over til andre energikilder,
og andre energiteknologier, og også til å satse mer på energieffektivisering. Og en IA igjen da, de kom i dag morges tror jeg med sin World Energy Outlook, der de nettopp sier det at denne energikrisen kan brukes, kan være et godt en god anledning til å få til nettopp dette skiftet i retning av en grønnere energisystem. Så det var det jeg hadde. Tusen takk skal du ha. Så det jo ofte sånn at man ikke spør om forskernes meninger, rett og slett. Men hvis du hadde vært statsminister i dag, hva ville du ha gjort i forhold til Wisting? Ville du ha gjort noen nye gjennomganger, beregninger, ville du lagt det på is med en gang? Nei, jeg vil være litt forsiktig med å være for politisk, men jeg vil jo i hvert fall sette nærmere på det med klimaeffektene som vi var inne på til slutt, da, og gjort skikkelig beregninger av det. Det har de jo, det skal de jo nå gjøre fremover. Regne på, ikke bare på utslippene fra produksjon, men også prøve å si noe om hva er utslippseffektene globalt. Og det mener jeg er viktig, at de også da legger vekt på det. Dette klimautvalget 2050, som var tema for vår klimafrokost i forrige runde, de sier jo også at de nå ser på hvordan kan Norge komme seg til nullutslipp i 2050, men også hvordan kan Norge slutte å bidra til utslipp andre steder i verden, både ved å importere en masse varer fra Østen, men også ved å eksportere olje. Hvordan vurderer du det perspektivet? Jo, jeg synes det er viktig, og jeg har jo inntrykk av at norske myndigheter ofte er opptatt av utslipp i utlandet. Altså, det er veldig mye fokus på karbonlekkasje, flytting av utslipp i utlandet, og satsing på regnskog, redusert avskoging og så videre. Så jeg tenker jo da at man naturlig også tenker på hva er effekten av norsk olje og gass på utslipp i utlandet, og da særlig oljeproduksjon. Mm. Er det noen som har ett spørsmål, for det rekker vi nemlig. Ett spørsmål fra salen, eventuelt så har jo du også sagt at du blir her, sånn at man kan gripe tak i det etter at klimafokusen er over. Ja. Så jeg ser ingen hender i været, så da vil vi bare gi deg en applaus til, og så blir du her, Knut Einar. Tusen takk. Utbygging av nye oljefelt har stort sett vært forbundet med nye arbeidsplasser og stor verdiskaping. Og LO har i alle år vært ivrig forkjemper for nye letearealer og utbygging av nye felt. Så du kan komme opp, Ola Li, du er jo da spesialrådgiver for ganske mye faktisk i LO, for olje og gass, kraft, maritim sektor og leverandørindustrien. Så vi skal egentlig bare ha en samtale, veldig glad for at du kunne komme. I dag, på kort varsel, da både Equinor og også Offshore Norge ikke kunne komme. Det har vært diskusjoner innad i LO-familien vedrørende mulig utbygging av Wisting-feltet og klimaeffekten av en sånn utbygging. Og ikke uventet så ønsker da LO-ledelsen at dette feltet bygges ut. Og hva er hovedargumentene deres når det kommer til Wisting? For å forstå, du har helt rett i at det ble sen varsling, for jeg ble ringt i går. Ja, så jeg synes da, det er skikkelig gem. Så jeg var opptatt i hele går kveld med mitt lag. Derfor har jeg ikke hatt så mye tid til å gå gjennom spørsmålene, for det er jo ganske svære områder. Ja, det er det. Vanskelig spørsmål. Ganske mange spørsmål, og jeg reflekterte litt på forskerne her i stad. I går kveld så kikket jeg litt på hvor kommer olja til EU fra nå. Og der er jo, Russland går ned. Det stod for 29% av EUs oljeforsyning i 2020. Og så så jeg på siste måneden, så er jo Brasil økt, Amerika økt, Midtøsten er økt. Ja, hva betyr det? Jo, det betyr jo at den olja transporteres mye lenger, som egentlig da gir økt utslipp. Det samme gjelder jo gassen, ikke sant? For nå slutter du med rørgass fra Europa, som har dobbelt så høy utslipp som den norske rørgassen, men mye mindre utslipp enn LNG fra USA og LNG fra Qatar, som ligger på 8-9 ganger utslippene fra norsk gass. Så det er jo ganske komplekse bilder. I praksis så er jo norske gassen mer konkurransedyktig enn noensinne. Men nå snakker du ut fra et perspektiv som dreier seg om en akutt krig. Ja, jeg måtte jo sitte og høre på han, så jeg tenkte det er helt fint. Reagere litt på det. Så er det jo Wisting. For oss, Wisting er et av flere felt som kom inn i oljeskattpakka. Vi sammen med våre forbund og arbeidsgiverne ba om våren 2020.
Da gikk Aker ut og sa at dette ser svart ut. Vi må nedskalere til, fra 11 til 3000 ansatte. Det var sendt ut permitteringer i tusentall på det tidspunktet. Og det var noe av bakgrunnen for at man ba om den pakka. Wisting er et av de store prosjektene der. Det er et av de prosjektene som inngår, eller i hvert fall foreløpig lagt inn i mulighetsrommet til type Aker og Aibel. For Aker så fyller hele oljeskattepakka opp volymene sånn cirka fram til 5-26. Altså noen år. Men hvis vi ser fremover da? I den perioden så det står jo ikke havvindprosjekter i bøtter og spann. Og noe av poenget med å få fylt opp aktiviteten i denne byggemuskelen vi har i forhold til norsk sokkel, som skal levere på havvind, forhåpentligvis, som skal levere på oppdrett, håper jeg, og som etter hvert også vil være muskel i forhold til mulig mineralutvikling, utvinning, det er jo å holde den kapasiteten og den kompetansen på plass, sånn at vi faktisk kan ta kontrakter når det løsner på havvind. Har vi ikke kompetansen, og har vi ikke kapasiteten, ja, så vil også vår konkurransekraft i forhold til den muligheten der svekkes. Og det kan, jeg har sagt noen ganger, hvis vi er heldige, så passer det som hånd i hanske, fordi da tar havvind av i det øyeblikket hvor olja nærmest, altså volymene blir halvert i 26. Men da trenger man kanskje ikke Wisting siden det... Og Wisting er et av de store prosjektene i oljeskattepakka. Så er det en annet forhold knyttet til Wisting, og det er, altså rent formelt så er Barentshavet åpnet av Stortinget. Det er vedtatt, det er behandlet. Det har vært flere runder med forvaltningsplanen som setter rammene for næringsaktivitet i havområdene våre. Og da har, som dere vet, vært mange runder på iskant og iskantzonen og isdekning. Og Wisting ligger jo innenfor alle disse områdene. Og effekten av det staten da gjør i stort, med uenighet, men i stort så vedtar vi jo si til disse selskapene at her kan dere lete etter olje og gass. Og så gjør de det, og så finner de, og så spørs det hvordan vi håndterer det etterpå. For her har Norge åpnet opp for at du kan drive næringsaktivitet. Det er investert milliarder av kroner i å lete. Og så spørte hun da om du skal bygge ut når du finner, for det er noe av poenget med... Men jeg må bare få lov til å pense deg litt mer inn på dette med Wisting-feltet her nå. Men dette har jo med Wisting å gjøre. Ja, enig. Den tredje faktoren... Ja, men du må være kjapp her nå. Jo, men nå sparer jeg på spørsmålet. Jeg har gått gjennom det spørsmålet, og så har jeg listet opp tre punkter på det. Og nå har vi vært gjennom to. Og den tredje faktoren, det er for så vidt... det ble sagt at Wisting har lave utslipp. Ja, det er regnet cirka en kilo, som ligger godt under det som er vanlig på norsk sokkel, som er 7. I praksis i de her toppårene så kommer de til å ligge ned på det om nivået Sverdrup ligger på, altså rundt 0,2. I praksis så blir Wisting et av de feltene i verden med de laveste utslippene. Tror du skal lete lenge for å finne mange felt på det nivået. Og hva betyr det? Jo, det betyr jo også, og det merker vi... Jeg sitter i styret til Norweb. De driver og skal markedsføre både havvind og altså hjelpe bedriftene til å få kontrakter ute. På havvind, olje og gass, på vannkraft og solkraft, alt. Det de rapporterer tilbake igjen fra disse andre soklene, det er jo en voksende interesse for hvorfor Norge greier å ha såpass lav utslipp med en såpass komplisert produksjonsprosess ute på havet. Så Siemens har vært i Midtøsten. Ofte er det elektrifisering som åpner døra, holdt jeg på å si, og så prøver de å få gått gjennom hele den porteføljen vi har, som er utviklet, milliarder av kroner som er investert for å få det på norsk sokkel, som er utviklet der for å energieffektivisere og ja, arbeidsrutin, alt. Nå våkner den interessen ut. Wisting er en del av de eksemplene på at vi faktisk greier å produsere dette med mye mindre utslipp, og det er på høy tid.
Norweb försökte att argumentera och reklamera för det här för 8-10 år sedan och det var noll intresse. Men nu måste vi rätt och slett lägga bak oss detta med att man ska producera detta utan att slippa ut CO2. För det stora problemet med Wisting-fältet är ju inte utsläppen från själva produktionen. Det är ett problem i det norska klimaregnskapet, men så är det detta med trenger man Wisting framöver rätt och slett hvis du ser på klimaregnskapet då. Ja, det är också ett sammansatt spørsmål. Jag är helt enig med dig. Det Net Zero-rapporten säger till oss är väl egentligen att utsläppskutt må tas där de kan överallt. För detta är så krävande. Men det är alla egentligen eniga så spørsmålet är rätt och slett. Jo, men i det bildet där då så spelar det självklart en ganska stor roll om du också grejer att kutta utsläpp i produktionsfasen. Förbruksfasen är ju lik, hvis ikke du grejer att göra något med den. Då bränner du olja i den grad du bränner den. Men och vi och det var jag nettopp igenom. Interessen för hvordan vi får det till vaknar ute. Det å synliggjøre at det går an å kutte utslipp i produksjonsfasen har en betydning. Det har en betydning for... Og så den største, og det Net Zero-rapporten egentlig dreier seg om, det er jo vi må få ned utslipp. Ikke sant? Vi må ut av bruk av fossile energi. Så vårt poeng her i dag er også å stille spørsmålet, trenger man Wisting-feltet i en verden der man skal nå klimamålene? Har man plass til Wisting der? Det är också en god diskussion i och med att vi ligger lavt, vi ligger lavere än de flesta. Jo, men det är det, ikke sant? För det vi ligger lavere än de flesta andra land. När vi halverte vår oljeproduktion från 2001 till 2012-13 så blev den reduktionen en halvering i olja erstattet 9 gånger andra steder i världen. För det oljeförbruket det växte och det bara att gå in och se på graferna så skedde det. Detta kan vi ta en liten undersökelse på efterpå så kommer vi vidare. Så är du inne i på det här med alltså krigen. Alla konsekvenserna av den. Ryssland står frem det de när jag såg på det igår så stod de för 18% av oljeförsyningen till EU i juli. Det har varit Putin har väl egentligen sagt att det är möjligt de slutar att leverera både oljegull och oljekull och gas. Men la oss pense oss in här nu på tema. Jo men i det bildet så spiller självklart all oljeproduktion och all gasproduktion i Norge som reiser ganska kort till Europa en roll. Det är ju en situation man är i dag på grund av krigen, men låt oss inte gå in i den. Nu går vi vidare på detta med elektrifiering, siden du snakker om utsläpp från norsk oljeproduktion. Ja. Wisting kräver ju mycket ström från land och det är långt, men samtidigt så är det fascinerande att i det hela att det är möjligt att diskutera och elektrifiera ett så fält så långt norr. Men vill det vara försvarligt att bygga ut och förbruka så mycket förnybar kraft som kunde varit brukt till andra industriella formål? Är det där var begränsad kraftkapacitet ska gå? Vad tänker du om det? Jag har varit med på att lägga energi- och industripolitisk plattform och det har ju varit ett inspel till regeringen förre regering på behov för ökt kraftkapacitet och för vi förväntar ett stort förbruk både på land och sjö. Sjön utgör totalt sett röffligen en sjättedel av det vi så framför oss i den rapporten. Datacentret en sjättedel, industrihydrogen en sjättedel, transport en sjättedel. När det gäller Wisting speciellt så är det väl, får vi se om de ändrar upp med det. De har reserverat 100 megawatt. Ja, så då blir spørsmålet, er det i planen så står det 50 till 60 megawatt. Är det rätt bruk av förnybar kraft och sända till Wisting-fältet, tänker du? Det är inte så våldsamt stora störelser, syns jag då, 50-60 megawatt, det är inte det. Det kommer en ny kabel upp till Finnmark nu i löpa året. Den kabeln kan dere gå tillbaka i Statnets nettplan från 2010-2011 och se begrunnelsen för den. Begrunnelsen för den kabeln från Ofoten till Skaidi var bland annat specifikt begrunnad med ökt förbruk i petroleumsnäringen.
En stor del av grunnlaget for at den ble bygd, og så kan du diskutere om de skal få lov å bruke den kraften da, som egentlig, fra den næringen som egentlig har trigget at den kommer opp. Vi skal belyse det litt senere, dette med hva den kabelen eller hva energien der skal brukes til. Det skal belyse litt senere, men jeg vil litt mer inn på dette med nettopp kraften. For hvis man skal elektrifisere både Wisting og Melkøya, faller all strømmen ned i et stort Equinor-formet hull. Da blir det ikke noe grønt hydrogen i Finnmark, sier styreleder i Green Ammonia Berlevåg, Liv Monica Stubbold til Teknisk Ukeblad. Så da spør jeg deg en gang til. Ser du for deg at den kraften man da skal bruke på Wisting kommer til å konkurrere med andre grønnere former og annen næringsutvikling i Finnmark? Ja, med den etterspørselen vi har i dag på kraft totalt sett, så er det jo en ekstrem konkurranse om den kraften. Nå er det vel, og håper jeg jo, jeg kjenner ikke Berlevåg-prosjektet godt. Punkt 1. Men det jeg oppfattet det er at de ønsker å bygge vindkraft for å produsere hydrogen, grønn hydrogen. I tillegg til det så har vi jo Blue Barents på, som har en ambisjon om blå hydrogen. Begge deler gode satsinger. Tredje som er der oppe er jo Melkøya som produserer LNG. En vare som vel aldri har vært mer etterspurt, altså i hvert fall i form av... Det har du rett i. Det er stusset over de siste halvannet årene. Det er tidligere diskutert ved energipolitikk. Nå er det mer og mer sikkerhetspolitikk i energipolitikken. Det er mange temaer man kan trekke inn i dette med olje- og gassdiskusjonene. Nå må vi runde av her, men det er mangel på arbeidskraft i Norge. Jeg vil gjerne høre din vurdering av det. Som Knut Einar egentlig var ganske litt grad innom. Hvordan vil en ny utbygging av Wisting påvirke norsk økonomi og muligheten for å skaffe kompetent arbeidskraft til ny grønn industri? Er dette noe dere diskuterer i LO, eller er det noe som bekymrer dere? Ja, vi diskuterer jo. Det her er jo et større tema også. Nå jobber ikke jeg med det, men vår sjefsøkonom har jo vært ute om og hatt meninger. Nå ser jeg flere følger etter. På om det er riktig å gjøre det Norges Bank gjør når de skrur til renta så mye. SSB leverte vel en analyse hvor det egentlig mente vi pekte mot større ledighet i 24-25. Men nå spør jeg egentlig mer spesifikt om... Og det er jo relevant for spørsmålet ditt, ja, er ikke det? Jo da, jo. Jeg skal være helt enig i det, men spørsmålet også, er mer antall ingeniører. Men så mener jeg at jeg har vært innom det temaet ditt tidligere, fordi... En del av det liksom bærende tanken vi har knyttet til havvind og oppdrett er jo at vi skal greie, der skal vi greie å bygge konkurranskraft, vi skal greie å bygge bedrifter som kan levere. Vi jobber for fullt med det i flere arbeidsgrupper, inklusive hele nettdelen. Min venn Runa Rugtvedt i Norsk Industri leder et svært arbeid på liksom, hvordan skal vi greie å industrialisere den delen. Hva er det vi skal industrialisere den med? Jo, det er jo akkurat de samme miljøene som vi nå bruker på olja. Det betyr at vi må greie å beholde dem. Vi må beholde Aker, vi må beholde Aibel. Vi må beholde styrken i det. Det de sier til oss, disse selskapene, er det at det er olja vi tjener penger på i dag. Det er krevende innenfor fornybar. Skalerer vi den muskelen ned, så må den jo eventuelt bygges opp igjen senere. Det er ikke sikkert vil skje. Vi har sett inn på verftene når... Begynner å runde av her. Ja, men... Når i 2014 så falt arbeidsgrunnlaget til mange av de store verftene bort over natta. For de bygde stort sett oljeskip. Og så har de greid å fylle opp med noe krus. Det er ikke sikkert det er så miljøvennlig. Og noe fiskebåter. Men de har jo ikke tjent penger. Vard hadde jo vært konkurs helt totalt. Hele selskapet, altså alle verftene. De har lagt ned to. Men de har fått påfyll fra eieren, og det er jo... Jeg tror jo på at vi er nødt til å ta steg for steg, bygge oss inn i de nye næringene. Jeg var på Able og så på denne trafostasjonen. Du må runde av, rett og slett. Ja. Men vi har ikke tid til noen spørsmål her nå, men dette var jo egentlig veldig interessant, synes jeg, fordi at...
det har jo av og til en tendens til å bli litt ekkokammer når man diskuterer internt i miljøbevegelsen og så videre. Her har vi den motsatte. Rett og slett. Du kommer med andre perspektiver, og jeg håper du blir igjen og står utenfor her og snakker med folk. Jeg må gå. Du må gå, men hvis ikke så håper jeg inderlig at du kommer igjen en annen gang. Og vi trenger dine perspektiver også, for her kan, i denne forsamlingen kan man ofte tenke at man er helt enig og at man alltid har fasiten. Du har ett spørsmål, du kommer fra Alltinget. Du må ta den mikrofonen sånn at folk... Hei, Elisabeth i Alltinget. Du snakker mye om viktigheten av å beholde liksom kapasitet i leverandørindustrien og sånn, sånn at man kan komme inn på de grønne næringene senere. Men er det en viss risiko for at å holde så mye trøkk på petroleum gjør at man forsinker det grønne skiftet, at man ikke klarer å vri den arbeidskraften over på de grønne næringene? Et minutt med maksimum. Det har jeg reist spørsmål om selv mange ganger. Både Aker og Able og masse av de andre bedriftene i den sfæren der da, har jo helt klare ambisjoner om å øke sin andel innenfor det fornybare, altså skaffe seg flere bein å stå på. Så, og som sagt, jeg var innom Able og så på den der trafo-saken som skulle til England. Gigantjobb. De har jo greid å kjempe seg inn på et marked der hvor de leverer plattformer. Dere får ta en tur på gang her, tror jeg, simpelthen. Så, vi vil lete videre i programmet. Jeg tror ikke det. Jeg tror de har såpass høy fokus på å ta posisjoner innenfor det fornybare, at de gjør det. Men de sliter med lønnsomheten der. Applaus til deg. Tusen takk for innsikt fra LO. Da gjør vi sånn. Nå skal jeg bare introdusere deg. Ja. Dere som har vært på Klimafrokost før vet jo hvem som er til stede her nå. Dette er Truls Gullovsen. Denne Klimafrokosten i dag, den sammenfaller tilfeldigvis med det som er nasjonal aksjonsuke mot Wisting. Med blant andre besteforeldrenes klimaaksjon, Naturungdom, Naturvernforbundet og Greenpeace. Og der er temaet. Wisting er en klimabombe og må stoppes. Det er kravet blant annet fra dere, Truls Gullovsen. Du er jo da leder i Naturvernforbundet. Og dere sier nei til utbygging av Wisting-feltet. Og det er også titlen på ditt innlegg. Så nå har vi gjort litt sånn her i dag at vi går litt frem og tilbake med forskjellige ståsted. Og nå er det Naturvernforbundet. Vær så god, Truls Gullovsen. Supert. Tusen takk for det. Og tusen takk til Olav som ville komme da, til denne løvens hule, hvor da Equinor ikke har turt å komme. Og jeg synes jo det er interessant. Og skulle gjerne hatt noen flere av de perspektivene, for det er jo en ting som vi snakker om, LO som da presenterer sine syn her på dette omstridte feltet og oljeøkonomien, så er det jo sånn at LO-kongressen vedtok ny oljepolitikk i juni, hvor det blant annet ligger til grunn at noen ressurser skal bli liggende av hensyn til klima, og det som skal utvikles skal være med ekstreme hensyn, eller helt andre hensyn enn man tidligere har nevnt, til overgangen til en ny bærekraftig økonomi og til natur- og miljøhensyn. Og det er jo helt nye toner i LOs politikkgrunnlag, som ikke i like stor grad kanskje ble presentert nå. Det hørtes som det var mer eldre politikk. Det er jo også sånn at det er uenighet internt i LO, om spesielt altså oljepolitikken generelt, men vi også Wisting-feltet helt konkret, hvor flere forbund har vedtatt og sendt høringsinnspill på at dette ikke skal konsekvensutredes, ikke bygges ut, og i hvert fall ikke få tilgang til oljeskattepakka. Så LO er jo heller ikke én, og det er jo også i Naturvernforbundet ulike syn. Noen ganger er vi mest mot på dette feltet, noen er mest mot på grunn av sjøfugl, noen er mest mot på grunn av kraftlinjer, noen er mest mot på grunn av klima, men heldigvis hos oss så er alle mot. Wisting er en versting som vi har sagt. Det ligger veldig langt nord i Barentshavet, opp mot iskanten, 300 kilometer fra fastlandet. Og så kan man si at dette her er litt juks, fordi at Barentshavet går jo enda lenger opp. Vi er bare halvveis til Svalbard på dette kartet. Og det er gode grunner til at som Olav Liv var inne om, da man åpnet for oljevirksomhet i Barentshavet, så åpner man ikke for havområdene lenger nord enn der hvor Wisting ligger. For der er det jo enda mer sårbart, enda mer ekstremt,
enda lenger unna. Så vi kan jo krysse fingrene og håpe på at i hvert fall den fornuften blir stående, og at de problemfeltene som Wisting er, heller ikke blir tillatt bygd ut, selv om vi har funnet olje der. Og det er jo Equinor som nå har eier dette her, etter, eller hovedsakelig, etter at østerrikske OMV fant det. Og dette her med at det er 300 kilometer fra land, man skal legge en 340 kilometer lang strømledning ut fra Hammerfest for å gi energi til dette feltet. Det i seg selv er jo en gigantisk operasjon, og det er jo bare så vidt man kan fly fulle helikoptere ut en vei, og får de problemer halvveis, så har de store problemer. Så det er ekstreme områder, ekstreme avstander. Vi er i en klimakrisesituasjon. Dette er en annen måte å fremstille den situasjonen på. Hvis vi skal altså nå 1,5-gradersmål eller andre ambisiøse, nødvendige klimamål, så er det en veldig stor avstand mellom det hvor vi i dag er på vei utslippsmessig, men også hvor vi er på vei fossilreservmessig. Så hele tiden når vi finner nye fossile ressurser som vi har lyst til eller som vi legger til rette for utvinning, så øker vi jo sannsynlighet for at vi må la noe av det vi da har investert i bli liggende. Så hver gang vi finner et nytt, så øker ubalansen mellom det vi kan forbrenne og det vi må la være å forbrenne. Så det er jo hver gang vi leter etter noe nytt, hver gang vi finner noe nytt, hver gang vi investerer i ny produksjon fra og med nå, så er det et veddemål mot at verden skal klare de nødvendige klimamålene som verden har satt seg. Og så kan man diskutere om man vil være med på det veddemålet, sånn som noen åpenbart vil, da, satse på at det kommer ikke til å bli noe global klimapolitikk som er sterk nok til å ta oss i nærheten av de målene vi har satt. Da kan det være kjempesmart å satse på fossil energi. Men hvis vi synes at det er samsvar med det vi sier og det vi gjør, så er det motsatt. Og disse ulike production gap-modellene, De viser jo at det gapet mellom da fossile ressurser i systemet og resten øker. Wisting er som sagt en klimabombe. 500 millioner fat olje, tilsvarende 100 millioner biler i ett år, eller som Knut Einar sa, 4-5 års totale norske utslipp. Og en ganske spesiell produksjons- eller utvinningsprofil, som vi også sa, så mesteparten skal slenges på markedet i løpet av de 15 første årene, uansett egentlig hvordan pris- og verdibildet ser ut akkurat da. Forskjellige man kan beregne, da, ikke sant? I et 1,5-graders scenarie, så er det jo liten grunn til å tro at hvis verden tar klimamålene på alvor, veldig lite grunn til å tro at det vil være tilstrekkelig etterspørsel etter noe av verdens dyreste olje. Mens hvis verden ikke tar klimamålene på alvor, så vil det jo være det. Det er også dårlig nytt da, for livet i Arktis, i iskantzonen og i ekstreme områder, som allerede nå påvirkes kraftig av klimaendringer. Barentshavet og iskanten er et av de områdene som er mest utsatt for oppvarming. Vi ser store endringer allerede. Store utfordringer for det dyrelivet som er tilpasset de ekstreme forholdene. Ute i havet, og vi ser det inne på land i nordområdene, både på Svalbard, hvor det er nesten ikke is i isfjorden utenfor Longyearbyen, og vi ser det inne på Finnmarksvidda, hvor det er ekstremt vanskelig å finne godt regnbeite på grunn av helt andre sesongsvingninger og isinger. Så klimaendringene rammer. Vi har jo gjort grundige rapporter og utredninger med helhetlig forvaltningsplan for Barentshavet, hvordan det står til med sjøfuglene og alle disse her tingene, så ser vi at dette er områder som er relativt rene, men under stort press fra andre aktiviteter allerede. Akkurat når det gjelder Wisting-feltet, så er det jo sånn at det også ligger i nok så lite kjent da, svømmetrekk for Lom og for Lomvi, som fra Bjørnøya, som er jo kjempeviktig hekkeområde for fugl. Også disse her, Lomvien som er der oppe, de
trekker, eller svømmetrekker, når de hopper ut av fuglefjellene, så driver de på havet og spiser fisk i denne næringsrike iskantsonen. Og er helt, altså kan da i den perioden ikke fly. Sånn, så de kan ikke fly unna hvis det for eksempel blir et oljesøl, som jo selvfølgelig er en stor utfordring når, når dette er sårbare bestander i krevende områder. Det er også veldig mye annen sjøfugl, som mange av de er på rødlista, sterkt trua, blant annet på grunn av dårlig mattilgang, klimaendringer som skaper ubalanse i systemet. Ressursene er ikke der hvor de skal være. Så er spørsmålet, skal vi da sette et oljefelt midt i dette området? Vi tenker nei. Det er også sånn at miljøbevegelsen snakker mye om mulighet for store utslipp fra oljefelt, og som regel så skjer det jo ikke, fordi at vi har jo verdens beste teknologi, verdens mest erfarne selskaper. Det er ikke noe vanskeligere å operere i Barentshavet enn det er i Nordsjøen, til tross for at det er mørkt og ising og tåke og veldig store operasjonelle utfordringer. Det er i hvert fall det vi hører fra oljeselskapene. Men i tillegg her, på dette feltet, så er det så vidt mange eksperter som har vært i kontakt med oss kan påpeke, ekstra store operasjonelle utfordringer også, fordi at det er et ganske tynt lag mellom havbunnen og der hvor olja ligger på akkurat Wisting-feltet, som gjør at det sannsynligheten og faren for at det skal skje noen ulykker hvor olje kommer opp utenom røret, er større enn på vanlige norske oljefelt. Og det er en ekstra utfordring som man ikke kunne vite da man åpna området for kartlegging for petroleumsforekomster tilbake i Barentshavs åpningsmeldinga i 1989. Så har vi vært innom dette med kraft fra land. I hvert fall 0,5 terawatt, det er et Alta-kraftverk da. Så strømmen fra et Alta-kraftverk skal brukes til å drive et oljefelt ved Bjørnøya. Det er Equinors plan, fordi at man skal selge såkalt miljøvennlig olje, hvor vi snakker om marginale forskjeller, som Knut var inne på, i klimagassutslippet, for det er jo produktet, det vi henter opp, som er det store problemet. Det vil for det første belaste, eller det vil belaste da, kraftforsyninga i Finnmark, og det krever at det legges en ny kraftlinje fra Skaidi til Hammerfest gjennom viktige reinbeiteområder, og det vil bli fulgt opp med diskusjon om de utfordringene. Og det er jo spørsmål, er det riktig å gjøre? Enda et stort naturinngrep, påvirke urfolks territorier, etter det vi har lært gjennom Norges menneskerettighetsforpliktelser knyttet til Fosendommen, hvor vi åpenbart frem til nå ikke har vært så veldig flinke til å ta de hensynene. Skal vi gjøre det for å elektrifisere et oljefelt og en oljeterminal Melkøya? Det er kanskje ikke åpenbart, og det er heller ikke åpenbart for alle at det er helt greit. Altså, vi er nødt til å legge denne kraftlinja over land fra Skaidi til Hammerfest, mens det er ingen problem, som jeg vet ikke, det er en del mil, men ikke fryktelig mange mil, mens det er ingen problem å legge den i havet 340 kilometer ut til et oljefelt, nesten ved Bjørnøya. Men. Og så er det veldig mye snakk om arbeidsplasser. Hvor skal disse arbeidsplassene komme? Hvem vil det være? Hva vil det gå utover? Det er grunn til å tro at de aller fleste som er knyttet til dette prosjektet vil være pendlere, og at Wisting-feltet i alle sine faser, fra på en måte, dette gapet fram til 2026 i leverandørindustrien over hele landet, og lokalt i regionen, vil binde opp arbeidskraft som trengs i det grønne skiftet, som Elisabeth fra Altinget var innom. Det er ikke noe tvil om at jo mer vi kaster penger og ressurser og mulighet for inntjening etter oljerelatert virksomhet, jo mindre mulighet blir det for å, la oss si, kanskje gå litt ned i lønnsomhetsforventninger og akseptere noe annet i fornybare omstillingsnæringer. Men den effekten ser vi jo ikke i Norge, fordi at her satser vi på olje alle sammen, mens resten av verden som ikke har olje, de er med på en annen type omstilling. Så det har vært forskjellige rapporter og motrapporter om dette, og det er ganske åpenbart at dette er ikke noe arbeidskraftboom. Og så er det et problem med manglende oljevernberedskap, i tillegg til at det er et ekstra problematisk område, som også er veldig, veldig langt unna alle andre sikkerhetsressurser, men dessverre veldig nær veldig sårbare naturressurser, fugl, fisk, iskantzone.
Og selv Veritas mener at det ikke er så veldig sannsynlig at man klarer å få noe effektiv oppsamling hvis det skulle skje noe galt. Miljødirektoratet har vært, dette er ikke bare noe miljøbevegelsen klager på, Miljødirektoratet har også vært veldig tydelige på at planene for hvordan man skal håndtere eventuelle problemer på Wisting har vært veldig dårlige. Nå har jo Equinor levert en tilleggsutredning for noen få dager siden. Etter en kjapp gjennomlesing så er det veldig vanskelig å se at det er veldig mye bedre, men det får man komme grundigere tilbake til. Og det hadde jo vært fint om Equinor hadde stilt opp her i dag og forklart hva de har gjort av nye grep og hvorfor de er mye tryggere. Det hadde de av en eller annen merkelig grunn ikke anledning til, og de har heller ikke anledning til av en eller annen samme merkelig grunn, eller uforklarlig grunn, til å stille opp på vårt arrangement i Stavanger om samme sak på torsdag neste uke, hvor de har sagt ja for 2 måneder siden til å delta og presentere Wisting-feltet med miljøperspektiv og deres respons på disse utfordringene fra Miljødirektoratet. Det har de altså heller ikke tid til, og vi synes det er merkelig, men vi synes også det er ganske forstemmende at et selskap som har operert på norsk sokkel i 40 år ikke klarer å levere en miljøkonsekvensutredning som tilfredsstiller Miljødirektoratets helt normale krav. Og da begynner man å lure, er det fordi at det er veldig vanskelig? Ja, vi tror det. Er det fordi at det er veldig hastverk for å rekke denne oljeskattepakka? Ja, vi tror også det er en faktor. Som igjen understreker at hastverk er et veldig dårlig prinsipp hvis man skal gjøre vanskelige ting i et krevende område. Og slaget om Wisting, det står nå. Equinor insisterer på å sende plan for utbygging og drift før nyttår. Ikke fordi at det er viktig av hensyn til noe som helst annet enn å få tilgang til oljeskattepakka. Det er ingen annen grunn til at det haster. De kunne gjøre en bedre jobb. De sier at hvis det blir litt små endringer i lønnsomhetsberegningen i oljeskattepakka, så vil de ha minst 3 måneder utsettelse. Fordi de trenger utsettelse. De trenger å gjøre den jobben skikkelig. Og de burde kunne ta den utsettelsen uavhengig av lønnsomhet, ikke lønnsomhet. Og de burde ikke få tilgang på oljeskattepakka, som nå jager dem til å gjøre en alt for rask og slurvete jobb. Stortingsbehandling kan bli våren 2023. Men som dere alle har sett, så har SV sagt ganske klart at de ikke vil støtte et budsjett hvis det ikke også inngår en avtale om at Wisting ikke skal fremmes for Stortinget. Og det er den aller beste muligheten akkurat nå til å stoppe Wisting. Vi må erkjenne at dette er et felt som har vært feilslått fra begynnelsen, og sørge for at det ikke blir fremmet for Stortinget. Og da er vi ferdige med den saken, og da snur vi utviklingen på norsk sokkel bort fra å fortsette å lete etter hvert eneste oljefelt, men tar på en måte regjeringens slagord utvikle, ikke avvikle. Ja, vi kan utvikle, men vi skal ikke ta alt. Og vi tar LO-kongressens slagord om at det er noen ressurser som skal bli liggende. I hvert fall de som mot å være ekstra store utfordringer knyttet til klima og natur. Da tar vi de slagordene på alvor hvis vi viser at vi klarer å sette foten ned med det som nå er det aller verste og mest unødvendige prosjektet på norsk sokkel. Tusen takk for meg. Du kan bli stående litt til, Truls, for dette. Jeg hadde et spørsmål til deg, og det dreier seg om det er mye penger som skal investeres i Wisting. Staten tar risiko, og selskapene skal investere. Hvis man ser på alternativ bruk av de pengene, hva kunne man ha fått til da? Altså, hvis du ser Parisavtalens paragraf 2c, der står det noe om at de store finansstrømmene skal gå i retning av det som tar oss mot Parismålet. Hva kunne man ha fått til med en så stor investeringssum, enten i Equinor eller i andre selskaper? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Og det tror jeg faktisk du har spurt meg om før, og så hadde jeg ikke noe godt svar. Så for det første så er det sånn at dette her Parisavtalens 2C, det er et element som virker som er fullstendig glemt i norsk klimadebatt. At man skal, en ting er å kutte utslipp, en annen ting er å sørge for at finansstrømmene går i riktig retning. Og da for eksempel Finland hadde sin koronapakke, så sa de at 50% i hvert fall skulle gå til klimaomstilling av det finske samfunnet. I Norge så brukte vi nesten alle pengene på oljeskattepakke. Så der tok vi ikke Parisavtalens element. Så er det sånn, hvor mange milliarder snakker vi om? Kanskje 40, 50, 60 milliarder. Mesteparten av det er statens kroner. Man kunne fått noen kilometer med E18 da. Neida.
300 000 hus etterlyst for deg, 750 000 hus med solceller, det ville fått oss opp mot svensk nivå. Det ville vært fantastisk, ikke sant? Og det ville vært en start på et eller annet som hadde skjedd. Start i riktig retning. Man kunne fått ganske mange havvindturbiner i USA fra Equinors satsing. Man kunne fått en helt ny vending. Ikke sant? Og dette er samfunnets ressurser. Ikke sant? Det er samfunnet som går inn, sånn som oljeskatten er, så går samfunnet inn med store ressurser, tar risikoen for oljeselskapene mot at vi skal få mye tilbake, men vi pøser penger inn i den bransjen hele tiden og har fryktelig vanskelig for å finne hvordan vi skal frigjøre midler til reell omstilling. Tusen takk til Truls Gullovsen, og dere skal vel ha en demonstrasjon på fredag? Det har vært vafler mot Wisting i hele landet hele uka, og det blir demonstrasjoner, aktiviteter og foredrag og seminarer om og for Wisting i regi av Miljøbevegelsen og den utvidede alliansen av alle som nå er mot Wisting, som blir stadig flere og flere, og en stor markering i Oslo på fredag. Tusen takk skal du ha. Applaus til Truls. Og så da kan neste innleder komme opp. Det er Bård Ludvig Thorheim. Du ønsker deg et kart på skjermen. Ja, gjerne. Så nå lurer jeg på om dere som er teknikere her, om dere kunne bare scrolle litt tilbake på Truls sin presentasjon, for der ligger det et kart av Wisting-feltet og også Hammerfest. Har dere mulighet til det? Vi skal nemlig over i partipolitikken. Og Bård Ludvig Thorheim, du er jo medlem i Stortingets energi- og miljøkomité fra Høyre, og du kommer fra Nordland, du bor i Bodø, og du skal innlede om følgende. Høyres holdning til utbygging og elektrifisering av Wisting-feltet. Så da har du noen minutter på deg til det, så kommer det muligens et kart, og det kan du se bak deg nå. Vær så god. Fantastisk, tusen takk. Det er jo fristende å starte som Kåre Willoch pleide å gjøre, og påpeke at når han hadde meningsmotstandere, så måtte jo deres standpunkt bero på noen store misforståelser. Og at hvis man bare klarte opp i det, og alle forsto premissene som han opererte ut fra, så ville de skifte mening. Jeg skal ikke påta meg den oppgaven overfor Naturvernforbundets presentasjon, men jeg vil vise til den presentasjonen som kom fra forskeren aller først, som jeg synes var en god og balansert fremstilling, som jeg sier meg enig i mye i. Og jeg ser også at det er både gode argumenter for og mot utbygging av Wisting. Og så vil jeg si på Høyres vegne at det er ikke sånn at vi har konkludert 100% at Wisting skal utbygges. Rett og slett fordi at vi er et kunnskapsbasert parti. Nå er det altså en prosess som har pågått mellom Miljødirektoratet og Equinor. Så skal regjeringen gå nøye gjennom den PUD-en, plan for utvikling og drift. Så skal det sendes til Stortinget, og så skal vi behandle det her ordentlig, og så skal vi komme med en konklusjon om hva Høyre mener om det i Stortinget, hvis det kommer så langt. Men jeg vil si det at jeg ser absolutt utfordringer med Wisting. Det som jeg vil advare mot med en for aktivistisk holdning mot Wisting er at vi har et system som vi har opparbeidet over mange år med forvaltningsplan for Barentshavet blant annet. Jeg har bakgrunn fra utenrikstjenesten. Jeg er vant til at det kommer folk fra hele verden og ønsker å lære oss hvordan har vi klart å få til denne forvaltningen. De her forvaltningsplanene vi har for havområder, som har fungert veldig godt. Og det må jo være sånn at ut fra de politiske rammene som vi politikere gir, når alt oppfylles av en industri, så må jo også den logiske konsekvensen være at man får et grønt lys for det man gjør. Hvis ikke, så vil man jo da ha et system hvor vi politikere sitter og ja, nei, men nå er det litt populært å være mot det her og følge det her og altså, sitte på den måten. Det vil jo gjøre at industri og næringslivet rett og slett ikke har rammer å forholde seg til. Det vil være egentlig helt umulig å drive næringsvirksomhet i Norge. Så vil jeg gi to argumenter for Wisting, som jeg synes har kommet for lite frem. Og det første argumentet,
Og jeg tar veldig kort. Vi hadde en diskusjon før valget 2021. Hva skjer hvis Norge bare stopper med olje og gass? Vil ikke det være bra for klimaet? Rystad ga en rapport som sa at vel, når det gjelder gass, så vil det ikke være bra for klimaet. Når det gjelder olje, så kan det ha en liten positiv klimaeffekt. Det har selvfølgelig noe med at ting blir erstattet andre steder i verden av produksjon. Men ingen hadde vel sett først at vi skulle få et live eksperiment av hva det innebar. Nå har altså verdens største gassleverandør har da stoppet, altså gått fra å levere 40% av gasset til Europa til 10%. Og hva er resultatet? Vi har aldri hatt en så sterk økning av kullkraftproduksjon i Europa. Det er fullstendig, altså debatten vi har hatt bare her hjemme, og den er jo 10 ganger verre i Storbritannia. Og folk er redde for rasjonering, at de ikke får energi. Så poenget mitt er det, at vi må ha, altså det forskere sa helt riktig, vi må erstatte på etterspørselssiden. Og hvordan gjør vi det? Og da vil jeg utfordre oss alle her, som jeg tror alle vi er veldig opptatt av klima. For at nå har vi gått gjennom, nå har vi gjort de lavthengende fruktene. Vi har sagt at vi kan spise litt mindre kjøtt, og det er jo sunt også. Og vi kan kjøre elbil, og vi hadde en budrunde nærmest på hvor mye klimamål vi skal. Nå kommer den tøffe utfordringen. Nå kommer den tøffe utfordringen. Når det er høye strømpriser, og Norge er et av de beste landene i verden for å få fornybar kraft, ja, skal ikke vi da investere i det? Da kommer det opp, nei, men hvor skal vi gjøre det? Det er ingen som ønsker å gjøre de naturinngrepene. Og vi er som sagt det landet som kanskje er best stilt til å gjøre denne her. Om 3-4 år så kommer vi til å være en nettoimportør av strøm fra Europa, som har 40% fossilt i seg, fordi at vi ikke er villige til å gjøre de valgene. Gruvevirksomhet. Du skal bygge all denne havvind. Det er enormt med tonn av kobber du skal ha. Men vil vi ha kobber fra Sulitjelma? Fra Nussir? Nei. Altså, de tøffe valgene, de kommer. Skal vi erstatte det 80% av verdens energiproduksjon kommer fra olje og gass? Så vi skal erstatte, så må vi få det. Da må vi få til fornybar kraft. Men dessverre så skjer ikke det. Så de som er veldig sånn, nå bare kutter vi ut. Ja, men vær med på alternativene da. Vær med på å bygge fornybar kraft. Jeg er veldig glad i natur selv, friluftsliv. Men vi er nødt til å gjøre noen valg her. Så det andre argumentet er, jeg var nettopp i Hammerfest med noen tyske politikere fra CDU, som sitter i Bundestag. De har jo styrt lenge sammen med de grønne, og de er veldig positive til norsk gass. De sier vi trenger mer norsk gass i et 2040-perspektiv, antageligvis 2050 også. De grønne, som de har styrt sammen med, er enige. EU har verdens mest ambisiøse klimaplan. De sier vi trenger norsk gass i hvert fall 2040. 2035 så kommer norsk sokkel til å produsere 65% mindre gass enn vi gjør i dag. Fordi at vi ikke produserer ny gass. Gass er også det du kan bruke for å få den balansekraften vi trenger i Europa, som er klimaneutralt hydrogen. Og da trenger du også nye områder med gass fra Norge, hvor du tar ut CO2-en, og lager blått hydrogen og sender det til Europa. Og Barentshavet har de største uoppdaget reservene av gass i Europa. Og så kommer vi til Wisting. Hva har det med Wisting å gjøre? For at Wisting er olje. Det har ganske lite gass, men den gassen de har, det lager de et rørledningssystem på. Og det rørledningssystemet går tilbake til Melkøya, og vil gi en infrastruktur for gass i Barentshavet. Og det trenger du for å kunne lete og produsere mer gass fra Barentshavet, som da kan gjøre at du realiserer for eksempel prosjektet med Barents Blue, som blir nevnt her, som er da blått hydrogen og ammoniak, og som EU støtter. EU har gått inn med en stor finansiering, en sånn IPCEI-ordning for de som er kjent med det. Sånn at hvis ikke vi får den infrastrukturen, så vil vi heller ikke få økt gassproduksjon fra Barentshavet, som er med en rent ut fra et klimaperspektiv, er helt nødvendig for at Europa skal klare omstillingen. McKinsey har sagt at blått hydrogen kan stå for 12% av hydrogen i Europa i 2030 allerede,
Og det trenger du for at liksom, du får ikke alltid strøm fra sol, fra vind, og da må du ha en energibærer, slik som hydrogen er. Det ligger helt som en avgjørende premiss i EUs planer, og de har regnet med at Norge skal bidra på det. Så det er opptatt av, for det er ikke noen alternativ måte å få utviklet en sånn infrastruktur på i Barentshavet for gass. Og så vil jeg bare, også, siden jeg har et minutt igjen, skal jeg bare si at helt kort, selv om jeg er veldig enig i det forskeren sa, så er det en ting som jeg merker går igjen her, det er det her med lønnsomhet. Lønnsomhet er veldig viktig å diskutere når det er politiske beslutninger som gir lønnsomhet eller ikke. Men den truen på at Equinor eller noen oljeselskaper skal pynte på lønnsomheten, at de liksom innerst inne vet at det her blir ulønnsomt, men vi har så lyst til å pumpe opp gass selv om det blir ulønnsomt, det tror jeg vi bare legger fra oss. Og fra politisk hold, at ikke vi tillegger selskapet den type motiver. Da tror jeg vi gjorde det veldig dårlig på verdisettelsen på børsene når det ble kjent. Så i hvert fall lønnsomheten får selskapene vurdere det de er best i stand til. Tusen takk skal du ha. Applaus til Høyre på Stortinget. Lars Haltbrekken, du kan komme frem, mens jeg tar oss og ser om det er noen spørsmål. Du må komme hit hvis du skal stille et spørsmål, for vi har jo en film her i dag. Vi filmer, så det er greit at folk hører det som blir sagt. Sånn. Nei, du får den ikke. Du må komme her. Det tør jeg ikke. Sånn, ja. Per Anker Nilsen, NHO. Dette er et spørsmål egentlig til alle som har vært fremme til nå. Og det er ingen har nevnt at Norge er med i EUs kvotesystem. Wisting-feltet er underlagt det systemet. Og utslipp fra Wisting er jo da en europeisk utslippsboble. Det må med i diskusjonen. Og særlig professoren bør håndtere det. Takk. Vil du svare på dette? Eller kommentere det? Nei, det er godt poeng. Helt enig at det må også inn i diskusjonen. Fint. Tusen takk. Det kan være vi tar det opp litt etterpå, men nå skal vi ha opp Lars Haltbrekken, din, man kan vel kanskje si, motpol på Stortinget i denne saken. Vær så god, Lars. Du er jo da stortingsrepresentant for SV og sitter i energi- og miljøkomiteen, du også. Ja. Og vi har bestemt oss for å ha en samtale oss imellom, og rett og slett så er mitt spørsmål da, hva er hovedbegrunnelsen for at dere går så veldig tungt inn i denne saken fra SVs side? Det er flere grunner. For det første så er jo dette et felt som tar hull på et helt nytt område i Barentshavet. Og selv om dette er et område som er åpnet av Stortinget i sin tid, så har ikke Stortinget gitt noe sånn automatisk grønt lys til alle utbygginger her. Stortinget har også vedtatt at alle olje- og gassutbygginger som koster mer enn 15 milliarder kroner skal innom Stortinget og bli behandlet der. Derfor er jeg glad for at Høyre sier at de ikke har konkludert enda, for det betyr jo at de kan komme til å lande på et fornuftig standpunkt dem også. Og for dem som hørte spørretimen i går, så hørte de også at Jonas Gahr Støre, landets statsminister, sa det samme. Så det kan jo også være at han lander på et fornuftig standpunkt. Men det er i hvert fall din ene grunn. Du tar hull på et helt nytt område og legger til rette for masse nye utbygginger i dette området gjennom da den infrastrukturen du bygger opp her. Så er det et sårbart område som Naturvernforbundet pekte på, med et rikt dyreliv og en planktonproduksjon som er hinsides. Og så er det... Nå kjenner jeg masse argumenter, så du må stoppe. Ja, jeg kommer til å stoppe deg. Ja. Ja, ok da. Så er det jo det som du prøvde å utfordre LO på. Nettopp at denne investeringen på 60-70 milliarder legger beslag på penger, arbeidskraft, kompetanse som vi burde ha brukt på å utvikle et grønt næringsliv. Vil du utdype det? Rett og slett dette med investeringskraften, hva kunne man ha gjort kjapt hvis man bestemte seg for at de pengene skal, for eksempel altså de pengene som Equinor sitter, skulle staten tatt ut som utbytte, eller alle som eier Equinor, hva kunne man da ha gjort av fornuftige ting som fikk fart på energiomstillingen på en annen måte?
så kunne vi ha fått fart på havvindutbyggingen. Vi kunne ha hatt et statlig selskap som hadde investert i havvind og fått skikkelig drive på det. Vi kunne også ha brukt noe av disse pengene på å utvikle nullutslippsskip, som vi har muligheten til langs norske kysten på verftene der. Så det er, ikke sant? Det er fullt opp av muligheter. Det vi hører fra fornybarbransjen nå, blant annet dem som jobber innenfor solenergi, er at oljeskattepakken er et betydelig hinder for dem, for at de ser at kompetansen går i retning av oljen, for at de betaler godt. Det lønner seg alt for mye enda å investere i olje og gass, så da forsvinner kompetansen dit i stedet for til solenergibransjen. Og så er det dette med kraft fra land, for man trenger jo det for å elektrifisere Wisting. Hvilke utfordringer medfører det etter ditt syn? Litt mer om det. Og kan du utdype også dette med hvordan kan kraften brukes til å investere i grønn industri hvis man i det hele tatt skal ha mer kraftproduksjon i Finnmark da? Nei, og den kraften som dette Wisting-feltet da trenger, kunne man jo ha brukt til oppbygging av grønn industri i Finnmark i stedet. Og jeg synes jo det er forferdelig merkelig at et parti som Fremskrittspartiet, for eksempel, som ikke er her nå da, som er mot elektrifisering av norsk sokkel, men for elektrifisering av Wisting. Og hvorfor det? Jo, for det finnes ikke, du får ikke bygd ut hvis du ikke elektrifiserer det. Så, og de har jo sagt det selv også. Vi er for elektrifisering av sokkelen, så lenge det ikke er et klimatiltak. Så lenge det er et tiltak for å få bygd ut ny olje og gass. Men det er litt dårlig å ta dem da, for de er ikke her. Nei, det har du rett i. Da er det tilsvarende. Unnskyld til Fremskrittspartiet. Ja. Men i Norge så er det jo også mangel på arbeidskraft. Ja. Vi skriver jo i Klimastiftelsen, så energi og klima skriver vi av og til noe som heter fem på fredag. Altså egentlig hver fredag. Og da var det en sak for litt siden om at de mangler 300 000 ingeniører i Tyskland på sikt i de neste årene. Så det er mangel på arbeidskraft, også til det grønne skiftet. Og hvordan vurderer du Wisting-feltet i lys av det? Nei, jeg vurderer det sånn at det kommer til å stikke av med den arbeidskraften som, eller mye av den arbeidskraften som vi trenger til det grønne skiftet. Vi så noe i sommer på grunn av oljeskattepakken. Så går man døgnkontinuerlig på verftene som produserer for oljeselskapene. Folk måtte utsette ferien sin fordi at det var så mye oppdrag takket være oljeskattepakken, ikke sant? Oljeselskapene er jo de eneste i norsk næringsliv som fortsatt får koronastøtte. Men, og der skal jeg gi ros til regjeringen, nå har de i hvert fall åpnet døra for å diskutere oljeskattepakken. En uke før statsbudsjettet ble lagt frem, så utfordret vi regjeringen på å gjøre noe med oljeskattepakken. Da var svaret, det er umulig, den ligger fast. Dette handler om forutsigbarhet for oljenæringen. En uke etterpå så reduserte de friinntekten. De har åpnet døra for at vi nå kan forhandle om det. Og hva kommer da SV til å gjøre i Stortinget? Vi hørte jo Truls var inne på dette her, at dere ønsker å si at dere skal ikke forhandle om et budsjett der åpning av Wisting inngår. Det som vi har sagt er at vi trenger en radikal endring av norsk oljepolitikk. Vi sier nei til Wisting. Vi sier at oljeskattepakken må avsluttes. Vi ønsker ikke nye TFO-runder, vi ønsker ikke nye ordinære konsesjonsrunder. Og så kommer vi til å jobbe med alle disse tingene, både i budsjettsammenheng og på andre måter. Og akkurat hvilke krav vi kommer til å stille i forbindelse med budsjettet, det går ikke vi ut med nå. Men dette er våre standpunkt, og jeg kan garantere at dersom Wisting kommer til behandling i Stortinget, så kommer vi til å stemme imot. Supert. Da kan du komme opp, du, Thorheim, fra Høyre, for vi skulle ha en bitteliten samtale mellom dere to, og da tenkte jeg at den skulle gå i retning av følgende. Det presenteres i Norge nå, nesten som om det er en slags moralsk forpliktelse, som er en av, var det Jens Ulltveit-Bohr som sa det en eller annen gang, at man nå må gønne på med å bygge ut fordi at Russland har angrepet Ukraina. Så da vil jeg bare spørre deg først, for du var så vidt inne på det i sted, men jeg spør deg nå, Lars. Dette med Russlands invasjon av Ukraina, fører denne energikrisen til at vi faktisk har behov for å bygge ut Wisting? Nei.
Det gjør det ikke. Må du forklare? Ja. Vi er for at Norge nå produserer mest mulig gass fra de eksisterende feltene som vi har. Hvor vi har tatt ned oljeproduksjonen noe for å produsere mer gass, sånn at vi kan levere gass nå til Europa. Og det er jo først og fremst gass de har bedt om i disse dager. Og så ser vi Fremskrittspartiet, til dels Høyre, fremme forslag om at nå må vi få 26. konsesjonsrunde på plass, vi må begynne å lete etter mer. Men det løser jo ikke dagens problemer i Europa, i tillegg til at det selvfølgelig også vil forverre situasjonen for klima. Det tar jo en god del år fra du gir grønt lys til å begynne å lete etter gass, til du finner og til du kan begynne å produsere. Det kan ta så mye som 15-20 år. En del kortere tid kan det også ta. Men vi er jo nødt til å ha løst energikrisen i Europa før den tid. Så her har man bare prøvd å pakke inn sine gamle argumenter i et nytt papir, og selv det samme gamle om igjen. Dere pakker inn julegraver. Poenget, et annet poeng her er vel at for oss som har vært med i miljøbevegelsen ganske lenge, så var det jo tidligere et argument om at man trengte også skaffe strøm og energi til resten av verden. Det var et av hovedargumentene i Norge. Nå er ikke det så veldig viktig. Nå er det Europa som er viktig, og i mellomtiden her så hadde man argumenten om at Norge produserer miljøvennlig olje. Så dere pakker altså inn argumentene i nytt papir her? Nei, vi gjør ikke det. Men så svaret på det med Wisting, jeg ser ikke det sånn i direkte sammenheng med Russland egentlig. Men og vi, hvis man leser Høyres alternative energimelding, så ser vi jo også på om vi rett og slett skulle ha gjort om på de grunnprinsippene for norsk petroleumspolitikk, utledet av Rolf Hellem fra Narvik, som kanskje noen kjenner til, om at du skal lete etter olje, og så er gass et biprodukt. Kanskje bør det endres at det er gass vi skal lete etter, olje er biprodukter. Fordi at vi må omstille oss til, den utviklingen vi ser nå. Når det gjelder, men når det gjelder også olje generelt, så er det jo sånn at når Stortinget først har lagt noen rammer, både på utslippskutt på 50% til 2030 på norsk sokkel, og ja, relativt strenge krav, Så klart at når man først oppfyller de kravene som er satt, så er jo en naturlig konsekvens at man får ja. Men her gjenstår det også å se om det her er et riktig prosjekt ut fra de kriteriene. Men fra et ståsted i miljøbevegelsen så tenker man jo at i lys av de klimaendringene man allerede har sett, burde ikke politikken heller ha satt seg rundt et bord nå og så diskutert ikke hvordan man kan bygge ut mer, men hvordan man kunne avrunde oljealderen med stil, framfor å investere store mengder opp i Wisting. Burde man ikke ha gjort det nå? Det vi gjør. Det blir dyrere. Det sånn ut. Jo, det blir dyrere for hvert år. Altså, det er derfor vi har CO2-avgifter. Det er forutsigbart. Det blir dyrere for hvert år å bruke olje og gass i verden. Og dermed så blir det mer fordelaktig med alternativene. Og derfor så ser vi også at det er veldig høye priser på fornybar kraft nå. Problemet er jo politisk. At vi stanser at det bygges ut. Og det er jo fordi at man har en del folkelig motstand. Noen partier blir da redde, og nei, men her tør vi ikke å ha lederskap. Men jeg mener, vi må ha lederskap og også bygge ut det, sånn at vi utkonkurrerer olje og gass, og det blir lettere og lettere for hvert år som går, for det blir dyrere og dyrere og CO2. Og vi har også på europeisk nivå, hvor vi har CBAM, altså Carbon Border Adjustment Mechanism, som gjør at det i praksis vil bli en global CO2-avgift. Og så er det ikke sant, det som vi kan stå her og være litt uenige, men la oss bare se på ute i verden da. Kan ikke det være et korrektiv? Når tyske politikere, som er de mest opptatte av miljø, når EU sier at vi trenger mer norsk gass, også i 2040-2050 perspektiv, så må vi jo ta det innover oss. Da kan ikke vi så, nei, men det stemmer ikke. Altså det, ja. Lars, du får svare. For det første, hvis Høyre vil gjøre noe med konkurransedyktigheten til fornybar energi, så kan Høyre lytte til sin leder, som før sommeren var ute og sa at oljeskattepakken var alt for raus. Så det første Høyre kan gjøre er å enten tilkjenne i støtte til regjeringens forslag om å redusere omfanget av oljeskattepakken, eller
i beste fall gå lenger enn regjeringen og redusere friinntekten ytterligere. Det ville ha svekket konkurranseevnen til fossil energi og styrket til fornybar. Så det jo sånn, selv om vi ikke bygger ut Wisting, selv om vi ikke leter etter mer olje og gass, så kommer Norge til å produsere olje og gass en god del år fremover fra eksisterende felt. Og hvis vi ser EUs planer for klimaomstilling og de utslippskuttene de skal gjennom, så sier de at på sikt så kommer vi til å kutte i vårt forbruk av også gass. Før krigen så snakket de om at etter 2030 så kommer vi til å redusere importen av gass, for gass er ikke rent nok for oss lenger. Så det jeg frykter er jo at man her, i tillegg da, til et klimamessig problem, pådrar seg et økonomisk problem, at man begynner å bygge ut felt, som man da om en 20-30 år produserer fra, og så er det ikke nok kjøpere som gjør at det blir lønnsomt for oss. Vi tar den debatten videre. Europa og gass, det jo et evig tema som kjempeinteressant, så det burde vi ha en gang til på en klimafokus, som vi også har hatt før. Tusen takk til begge to. Da skal vi ha opp Sametinget. Vær så god. Vi var heldige i dag, og det var sånn at Beaska Nillas, du er parlamentarisk leder i Sametinget, og også nestleder i Norske Samers Riksforbund. Du var allerede i Oslo, eller i denne regionen, og det var tipptopp. Så velkommen, rett på sak. Det er jo ingen hemmelighet at i det samiske miljøet i Finnmark så er det ytterst stor skepsis til Wisting-feltet. Blant annet på grunn av kablene som da skal trekkes gjennom Finnmark og ut til feltet via Melkøya. Kan du utdype denne skepsisen? Ja, det sier seg jo selv egentlig. Det er arealinngrepene i Sápmi, som vi kaller vårt territorium, det har vært under press i veldig lang tid, i hundrevis av år, og kanskje særlig de siste 50 årene. Og de utbyggingene som har skjedd der, det har gjort store beslag på spesielt beitearealer, og så sørget for lokale problemer over hele fjøla, så å si. Så det sier seg selv at hvis samisk kultur og da reindrifta som en kulturbærer og språkbærer skal overleve, så er tålegrensa på langt. Den er overskredet for lenge siden, så vi kan ikke ha flere utbygginger. Og jeg hører jo på debatten her og diverse argumentasjoner, senest fra Høyre nå nettopp med at man må tørre å ta styring og bestemme seg for utbygginger. Og det jeg hører fra det er jo at man rett og slett da skal neglisjere eller hoppe bukk over menneskerettigheter. Og jeg kan jo da, Fosendommen er jo nevnt allerede, og det virker jo som staten og forvaltningen velger å hoppe bukk over menneskerettigheter. Så det med ytterst skepsis jeg ser på videreutvikling og hvordan egentlig forvaltningen, eller holdningen til forvaltningen, hvordan den egentlig henger sammen, og når man får høre det i så klare ordelag fra en representant her i dag, så er det jo ubehagelig. Så er det jo sånn at reindriften blir påvirket betraktelig av kraftlinjer som skal sørge for at Wisting-feltet og Melkøya skal kunne elektrifiseres. Det kommer frem i det nye brevet som NVE sendte til Olje- og energidepartementet, som jeg synes egentlig var uvanlig tydelig. Så hva vil dere i Norske Samers Riksforbund gjøre for å stoppe utbyggingen? Nei, det er jo det vanlige. Vi har jo innsigelsesrett, og vi bruker innsigelsesrett og argumenterer mot og på de grunnlagene som jeg har nevnt. Og jeg kan jo nevne Fosendommen igjen spesielt. Det som, altså at det bryter med urfolksrett og menneskerettigheter. Men igjen så vil jeg gjenta det. Det er alarmerende, og jeg vil gjerne be om støtte der det støtter å hente, om at når staten velger å ikke forholde seg en gang til en høyesterettsdom, så ser jeg litt svart på fremtiden. Det må jeg ærlig innrømme. Men vi kommer til å bruke de verktøy som finnes, og det er både Urfossdeklarasjon og det SP artikkel 27 og så videre, Så det er mange verktøy å bruke, men når ikke de verktøyene blir tatt hensyn til av de som egentlig har forpliktet seg til å følge dem, så er det litt skummelt det her.
Et siste spørsmål til deg. Altså, tidligere i år så sa reineier Nils Mikkelsen i utsikt til NRK at FN-konvensjonen, som gjorde da vindkraftutbyggingen i Trøndelag ulovlig, også må kunne gjelde for hans distrikt. Det er noe av det samme som du sier. Og han har hentet en juridisk bistand, flere eksempler på det, vil prøve å stoppe statens planer om å bygge kraftlinjer. Tror du jussen kan hjelpe dere med å stoppe en eventuelt kabel opp til Melkøya og Wisting? Ja, man får jo håpe det at lover og regler skal begynne å gjelde i det her landet. Så man må jo bare håpe på det, egentlig. Men igjen så vil jeg si det at når staten ikke forholder seg til sine egne lover og regler, så blir det skummelt. Så jeg vil gjerne at alle tar inn over seg det, at hvordan staten Norge driver på med det her. Så det med sånn ambivalens, jeg tenker tilbake på for eksempel Fosendommen, da. Det var et stort paradigmeskifte i forvaltningen i Norge når en sånn dom kom. Men igjen så er det veldig, veldig merkelig at ikke det har noen konsekvenser i det hele tatt. Så jeg er, hva man skal si, forsiktig optimist, eller jeg er nok kanskje ikke så veldig optimistisk, det må jeg ærlig innrømme. Ikke engang forsiktig optimist. Så jeg kan stoppe svaret der. Men for oss som er på min alder, vi husker jo Alta, Kautokeino, diskusjonen og alt det står heie, og all aktiviteten og engasjementet som var rundt den. Er det mulig å mobilisere noe tilsvarende? Ja, det er alltid mulig å mobilisere for forsvaret av natur og vår kultur, og det har vi gjort flere ganger. Senest i fjor, når vi klarte å få en utsettelse på Nussir-prosjektet, som også egentlig henger sammen med det her når vi snakker isolert om det området. Man kan jo, Nils Mikkelsen Utsi også, jobber jo mot Nussir-gruva. Og akkurat i det distriktet så er det jo allerede store inngrep. Det er langt over tålegrensen allerede, og så planlegges det enda mer. Så isolert der så er det jo en katastrofe det som planlegges. Og igjen det der med at vi må tørre å bestemme og ta styring, det høres ikke bra ut. Da sier vi tusen takk. Vi holder kontakten, og lykke til med dere skal være med også på demonstrasjonen i morgen foran Stortinget. Så tusen takk skal du ha. Applaus. Ja. Så er det Jens Ulltvedt nå. Vi skal nå ha opp en investor og sentralstyremedlem i Miljøpartiet De Grønne, Jens Ulltvedt Moe. I 1990-årene så var du stor inn i en oljevirksomhet, både tankvirksomhet, seismikk og verksted for å bygge plattformer. Og du har jo bygget 12C, som nå leverer store mengder gass til Tyskland, så du er med på å gjøre denne jobben. Din historikk er med på det. Med andre ord så kjenner du denne bransjen fra innsida. Og det er for tiden mye prat om at Norge må bygge ut Wisting-feltet for å bidra til at Europa skal klare seg etter at Russland hadde sitt fatale angrep på Ukraina. Hvordan vurderer du det argumentet i forhold til Wisting, Ulltvedt Moe? Jeg tenkte igjen med en masse gode argumenter mot Wisting. Alle har blitt brukt hittil. Så jeg tenker jeg skulle kanskje se på det annerledes. Hvordan ser dette ut hvis jeg er oljeselskapssjef privat? Og det vil jeg egentlig bare snakke samfunnsvinklingen på det. Hvis jeg leder et oljeselskap, og jeg har gjort det i oljeindustrien noen år, så ser Wisting ganske bra ut. Hvis jeg bruker tallene som professor viste, så er det en oljepris på $65, kostnadene som vist. Og så det som virkelig gjør det interessant, er jo asymmetrien i investering og avkastning. Uten oljepakken, glem det. Det går ikke ihop. Med oljepakken, så får du jo 30% av overskuddet og betaler 10% av investeringen. Det er kjempetiltrekkende. Da ville jeg synes det var ganske interessant å gjøre det, men så måtte jeg se på hvilke risikoer er det. Det ene er jo oljepris. Allerede i dag sier oljeministeren i Saudi-Arabia at prisen ville vært $50 om ikke OPEC holdt prisen oppe, med andre ord. Det er et overutbud av oljeverdenen. Det andre, det får noe så være, det andre risikoen som vil være veldig stor er jo at hvis du ikke tror på dette klimatullet,
så vil vi i 2050 ha etterspørsel på ca. 90 millioner fat olje. Og det klart behov for Wisting og nye felt. For det gamle felt går ned ganske raskt. Risikoen for meg da vil jo være at noen faktisk hører på dette klimatullet. Og at det blir tenner i lovgivningen at vi skal komme ned under 2,5 grad. I så fall blir etterspørselen etter olje på størrelsen 40-50 millioner fat. Og Wisting ville da trolig ha en oljepris som ligger under balanseprisen. Kunne fortsatt produsere, men jeg ville tape penger. Og i det caset der er Wisting klart et stranded asset. Slik at uten oljeskattepakken vil jeg ikke gjøre det. Med oljeskattepakken er det risiko her. Det er også litt teknisk risiko. Og litt i bare, det klarer vi. Den store risikoen er at klimahysteriet overtar og faktisk blir gjort noe virkelig for å utvikle fornybar energi. Og der har jo Ukraina-krigen vært et stort problem, hvis jeg ser det sånn. De olje- og oljeprisen gjør jo at fornybar nå er veldig profitabelt. Så det kommer til å bli bygget ut ganske mye. Så jeg vil være veldig nervøs for at det vil komme såpass mye fornybart, spesielt for med elektrisitet for drift av biler, at etterspørselen etter oljemin ville falle ned på sånn 70-80 millioner fat per dag. Og da er visum ganske marginalt. Konklusjon? Jeg ville ikke investert hvis noen gjorde noe med skatteoljepakken. Så er vi tilbake til ja, der vi skulle være. Ja, det var en fin innledning. Helt topp. Og så er det jo dette med kan du utdype litt dette med hva som skjer nå har Ukraina blitt angrepet. Hva er det som skjer liksom psykologisk i et selskap da, for eksempel? Når det skjer en ting man ikke hadde tenkt, og så ser man at det her kan være mulighet, tenker man litt kortsiktig da? Oljeindustrien har gått opp og ned, det er syklisk. Tenker langsiktig, tenker alltid kortsiktig. Altså, det er naturlov. De stopper, og det ser du bare på investeringssyklusen. Oljeprisen lav, stopp. Oljeprisen høy, fullt kjør. Jeg har vært tankreder i 30 år og kjenner akkurat sånn. Sånn er arten menneske. Og akkurat det skjer jo nå. Så jeg føler jo at det vi gjør her i dag er jo veldig viktig. Det er å redde oljeindustrien fra seg selv. De klarer jo ikke å gjøre det selv. De trenger råd fra folk som både ser på samfunnet, ser på klima, og tar hensyn til bunnlinjen i oljeselskapene. Men står vi da i fare for å fatte veldig store beslutninger da, som krever enorme investeringer, da, basert på dagens situasjon heller enn det som er situasjonen om 10-20 år? Du har jo hørt politikerne her i dag. Hva vet vi om behovet for Wisting-olje om 10-20 og 30 år? Så ikke fare for. Det gjør vi jo. Den rapporten som kom nå, jeg tror det er 1,4 trillioner dollar som nå investeres hvert år i fossilt. Det er ca. 1% av verdens GNP. Det er ikke så mye, men det er et betydelig beløp. Det skjer nå, og det skjer jo nå fordi oljeprisen er så høy. Og i dag er det veldig lett for alle som skal investere. Det er bare, du kan jo selge ut aksjer til veldig høy pris og skaffe de penger som skal til. Så det skjer. Så tror jeg at det kommer til å bli noen år en elendig investering. Tøff løkk på oljeselskapene. Men jeg vil jo ikke at fellesskapet i Norge skal tape det. Og med oljeskattepakken er det asymmetri i vår disfavør. Det er galt. Så får de private oljeselskapene tjene eller tape, det får noe være deres vurdering. Det er det fri til å gjøre, men trykk ikke oss med.
Men så er det jo sånn at staten eier en stor del av Equinor, og staten kan også, eller regjeringen og Stortinget kan også bestemme hva som da blir oljeskatten etter hvert. Men hvis du som investor da hadde tenkt at nå putter ikke de pengene, nå gir ikke risikokapital til Wisting-feltet, hva ville du alternativt ha brukt de pengene til for å oppfylle for eksempel Parisavtalens mål om at pengestrømmene skal gå i den retningen som gjør at man når klimamålene? Jeg begynte jo å gjøre det riktig der i 2008. Det var dyrt. I dag er det jo ganske annerledes. I dag er jo fornybar energi, både sol, vind og bio, ekstremt profitabelt. Og det vil nok bli mindre så når oljeprisen synker, men motvirkningen av det er høy kvotepris. Sånn at det jeg klart vil gjøre er å investere i fornybart. Det beste der er nok sol. Sol har nesten null driftskostnader, har ganske høy investering, men er nesten ingen teknologisk risiko. Vind er verre. Vind er mekanisk virksomhet som er krevende å gjøre, og stort sett har de som har satset på å bygge ut vind tapt skjorta. Siemens. De som har bygget ut felt har gjort rimelig bra. Jeg tror at i dag, både det jeg har investert i bio, det er veldig bra. Så jeg vil gå der, og så er profitabiliteten i dag dårligere enn olje. Men restverdien på fornybart er høy. Hva mener du med det? Det din investering er verdt etter 30 år, når feltet er tomt, på olje er det null. Det er negativt for å fjerne installasjonen. Har du sol, er verdien nesten samme. På vinden er den også høy, den er ned noe, fordi at det er en vedlikeholdskostnad. Men i begge de tilfellene er jo input, energien, vind og sol, gratis. Så du har en mye, mye bedre investeringsprofil enn du har på olje. Til slutt, hvordan synes du at Wisting-utbyggingen harmonerer med målene i Parisavtalen og Norges forpliktelser som samfunn til å omstille seg og kutte utslipp? Det var en lissepasning. Det kaller jeg et ledende spørsmål. Jeg er styreleder i CICERO. Vi har sett på hva som skjer med Parisavtalen. Hvis alle oppfyller det de har sagt der, så får vi en temperaturøkning på ca. 2,5 grad. Alle oppfyller ikke. Så det sannsynlige er jo, så vidt jeg kan se, at når vi får enda mer alvorlig klimakrise enn vi har hatt i år, i kommende år, vil det komme en aggressiv tilpassning, vi kommer ut mot 2030. Og da kommer vi kanskje i land på 2,5 grad. 1,5 grad er jo bare for galleriet. Det kan man bare glemme. Og det er helt klart at i denne sammenhengen, så er jo argumentasjonen som LO hadde, som bare går på set og utslipp fra produksjonen, irrelevant. Det er utslipp fra det du brenner, som teller. Så Wisting passer ikke. Det passer bare under følgende forutsetning. Oljeskattepakken opprettholdes, og klimafantastene som oss tar feil. Gud forbi. Jens Ulltvedt Mo, tusen takk skal du ha for at du kom her og tok en annen vinkel. Det var ikke første gangen. Takk skal du ha. Applaus. Du kan bare komme opp, Astrid Hoem. Du er leder i AUF. Og i går så kunne de som leser aviser lese at du hadde fått med deg, eller dere i AUF, SU, Rød Ungdom, Miljøpartiet, altså Grønn Ungdom og Unge Venstre, at dere har gått sammen nå om å kreve at Wisting-feltet ikke skal realiseres. Og hva er det som gjør at dere er så skråsikre på det? Nei, det er jo, når man er sist ut, så er egentlig alle argumentene tatt, nei, men mye av det er sagt i dag, og det er jeg enig i. Og så er det jo det at Wisting-feltet, det vil åpnes på den tiden vi har 2 år igjen på å kutte halvparten av verdens klimagassutslipp. Og for meg henger ikke det sammen i det hele tatt, at samtidig som vi skal kutte halvparten av verdens klimagassutslipp, så skal vi åpne verdens nordligste oljefelt. Nå må Norge begynne å ta sin del av ansvaret, og da må vi også si nei til Wisting-feltet.
Men for du som er da aktiv i arbeiderbevegelsen og også treffer folk fra LO og andre deler av storfamilien der, så er jo mantraet da at man ikke skal avvikle, men utvikle. Og for oss som er utenfor, så er det ofte vanskelig å få øye på den broen som man da på en måte skal ha fra å drive på med det man gjør nå, og så til å utvikle seg videre. Den er så liten forløpig. Hva tenker du om det og det argumentet som brukes i også i arbeiderbevegelsen da? Altså på samme tid så tror jeg man ser endringer i arbeiderbevegelsen nå. Tidligere i dag så ble det nevnt det vedtaket på LO-kongressen. Jeg vil si at det er historisk at LO-kongressen sier det at nå oljen er nødt til å bli liggende under bakken. Det tror jeg kommer til å ha konsekvenser både for Arbeiderpartiet og for LO sin politikk fremover. Og så har vi pushet veldig på, AUF har vært mot oljeskattepakken fra start, men det at det kom endringer i friinntekten nå, det gjør det ikke av seg selv. Det er fordi at man gjør en jobb og en innsats på det, men at også det er sig mer inn på en del av de argumentene der. Og det kan jo også være en mulighet at Wisting-feltet blir stoppet i det hele tatt før det kommer til Stortinget. Fordi at det ikke vil være lønnsomt hvis man gjør større endringer i friinntekten, sånn som man allerede har begynt på nå, og nå skal det opp til forhandlinger og sånn. Så det skjer mye ting. Og jeg er jo opptatt av at vi som er kritisk til å åpne flere nye oljefelt, også må diskutere det på bakgrunn av klima, som jo er det aller viktigste, men også at det handler om økonomi, sånn som flere har vært inne på her i dag, at det handler om at vi er nødt til å skape arbeidsplasser inn i det grønne skiftet, at vi ikke kan holde igjen arbeidsplasser i oljeindustrien, og at Norge ikke kan være bakerst i konkurransen i det grønne skiftet. Og det er jo riktig, som veldig mange sier, at i en overgangsperiode nå, så kommer Europa til å være mer avhengig av gass, men ikke av olje. Det er ikke mangel på olje i verden, det er en priskrig nesten som foregår. Mens på gass er det akkurat noe mangel, fordi Russland holder tilbake, og den forskjellen må vi klare å se. For hvis vi nå skal begynne å åpne oljefelt med bakgrunn i at vi tenker at det skal bidra til å løse situasjonen i Europa, så lurer vi ikke bare oss selv, men vi gjør oss også vanskelig for oss å være fremst i den konkurransen som jeg vil at Norge skal være fremst i, nemlig på å levere grønne løsninger. Og så hører man, vi har invitert Arbeiderpartiet her i dag, men vedkommende kunne ikke komme, men så hører man jo også at det er veldig sterke krefter i Arbeiderpartiet som argumenterer veldig godt for Wisting-feltet, eller hardt for Wisting-feltet. Og så finnes det også andre deler i Arbeiderpartiet også, ikke bare i AUF. Hvordan går den diskusjonen internt i partiet på dette nå? Den går for fullt, og alle dem som sier at regjeringen har bestemt seg, så vil jeg si, det har man ikke. Og nå kommer jo de nye rapportene fra Equinor. Man skal se på beregningene av endringene i friinntektene. Jeg tror det blir en kjempeinteressant debatt fremover. Og til syvende og sist, så er det ikke hverken regjeringen eller stortingsgruppa som avgjør det. Det er Arbeiderpartiets landsmøte som gjør. Og der har i hvert fall vi AUF bevist før, at vi kunne vinne kampen om Lofoten, Vesterålen og Senja. Og jeg tror kampen om Wisting er nesten litt enklere å vinne, fordi at det er mange flere som er bevisst på mange av dem som har argumentasjonen, som det var rundt Lofoten, Vesterålen og Senja, i dag enn det var tilbake i tiden da vi startet den kampen. Men så er det sånn at partidemokratiet kan være mangslungent, og man har jo også behov for å ta hensyn til regioner når man skal utforme politikk internt i et parti. Og mange i Finnmark har jo et sterkt ønske om å få i gang Wisting-utbyggingen for å sikre arbeidsplasser og aktivitet i lang tid. Hvordan vurderer du den innfallsvinkelen? Ja, og så er det mange i Finnmark som også er enige med oss. Unge i Finnmark er tydelige på det. Vi står jo sammen med ungdomspartiene, de samme som du nevnte i starten, også i Finnmark. Og så er jeg jo bekymret. Altså, jeg er for elektrifisering av sokkelen. Jeg tror det er viktig for at vi skal nå våre klimamål. Men hvis Wisting skal utbygges med den elektrifiseringen og den så mye kraft som det kommer til å kreve, så er jeg bekymret for at det gjør det enda vanskeligere å utvikle andre typer industrier i Finnmark. Og jeg er bekymret for det som tidligere har vært inne på her med samiske interesser, med naturverninteresser. Det er såpass mye som står på spill at her vil det ikke være verdt å elektrifisere, men man er nødt til å gjøre det hvis man skal utbygge Wisting, og da er det bedre å la være. Mm. Hva tror du at man i Norge vil tenke om 20-30 år? Altså, hvordan vil de se tilbake på utbyggingen av Wisting hvis den foregår eller kommer til å skje? For som flere har vært inne på her i dag, så fatter man jo beslutninger litt på bakgrunn av det man står oppe i akkurat nå. Og hva tenker du om å se det litt i retro? For det første så på at vi kan se 20-30 år tilbake og si sånn, det var en kamp vi vant, og vær stolt av det. Men hvis det ikke går den veien, så tror jeg det kommer til å være en skamplett på norsk klimahistorie, nettopp fordi at vi åpnet verdens nordligste oljefelt, samtidig som vi hadde fått beskjed om at mesteparten av oljen vi allerede vet om å ligge under bakken, vi hadde fått beskjed om at vi skal kutte halvparten av verdens klimagassutslipp. Vi visste alt det her. Det ville ikke være forsvarlig å åpne Wisting-feltet. Hvis du skulle gitt et råd til miljøbevegelsen og til alle som er interessert i dette temaet, hva vil du nå gi når du har en forsamling her i dag, og mange sitter rundt om i Norge og hører på også, hva slags drahjelp trenger man da når man jobber for å prøve å forhindre utbyggingen av Wisting-feltet?
Jeg er veldig stolt av den aksjonsuka vi inne i nå. Det tror jeg god drahjelp for alle, ikke bare for oss, men også for Naturvernforbundet som med, og alle som med, der man står sammen, skriver sammen og jobber sammen. Jeg tror noen av erfaringene vi har fra kampen om Lofoten, Vesterålen og Senja er at man er nødt til å stå sammen, og man er nødt til å bruke andre argumenter som kanskje også ikke bare overviser oss i salen her, eller som er mest opptatt av klima, men man må også bruke de økonomiske argumentene i større grad. Det føler jeg vi veldig god på fra start på Wisting-feltet. Og derfor har jeg veldig sånn, jeg god følelse på at jeg tror det kommer til å gå veien. Da tror jeg vi bare sier at det var siste ord. Og applaus til deg, Astrid. Tusen takk. Som sagt, så er det da demonstrasjon på Stortinget i morgen som i regi av Natur og Ungdom og Besteforeldrenes klimaaksjon, Greenpeace og Naturvernforbundet og med flere. Og bare kikk på det på nettsida deres, de er der som vil det. Så er det sånn at i Klimastiftelsen så tilbyr vi neste uke et nanokurs i klimarisiko. Det er jo en avart av det vi har diskutert her i dag. Det er et lite kurs som går, du får det rett inn i mailboksen din. Det begynner på neste torsdag den 3. Varer fra 5 til 7 minutter hver gang, og du har det i 6-7 uker på rad. Og når jula kommer så kan du mer om alle de typene klimarisiko som man er utsatt for i Norge, på selskapsnivå og i kommunene. Så skal vi ha et webinar den 2. desember, der vi skal diskutere hvordan kan kommunene bidra med energieffektivisering og med energiproduksjon, altså videre på dette som går på sol på taket, på varmebrønner og så videre. Hvordan kan man være med og minimere etterspørselen etter energi? Det skal vi ha den 2. desember fra klokka 9 til 10. Så er det sånn at opptak og presentasjoner fra i dag, det sendes ut forhåpentligvis litt senere i dag. Og neste klimafrokost, den kommer over jul. Men tusen takk til alle som har vært med i dag. Takk til alle som har sett på hjemme. Og ikke minst takk til alle innlederne. Så er dette et veldig spennende tema og viktig, som krever at vi tar det opp igjen ganske snart. Så tusen takk alle sammen.